Jeg er stressa i dag, ja. Det er der jeg vil starte. Jeg har, nummer én, hatt en fryktelig lang påske med alt for mye fyll og fanteri. Jeg må skjønne at det har ikke kroppen gått av lenger. Spesielt ikke når man skal varme opp til dommedag. Noe den dagen her rett og slett er. Det er i dag det avgjøres om Arsenal i det hele tatt henger med ut sesongen, og om man kan løfte en bøtte av type Premier League. Fordi det er Arsenal mot Manchester City. Og jeg er pissenervøs. Det er sånn, jeg vil egentlig ikke ha Arsenal-kamper på rent laken, fordi jeg blir ille nervøs. Men vi hadde Kasper på besøk sist gang, og han har jo fått en liten challenge. Vi må jo følge med på det også. Men i all hovedsak så må man jo krysse fingrene for 3 poeng. Fordi jeg skal strekke meg til å si det, jeg har begynt å få litt håp. Og jeg er nødt til å stå inn for det her. Jeg må bare kaste ut. Jeg har trua på seier i dag. Det er mulig at jeg må spise de orda, og enten så ler dere av meg nå, eller så tenker dere det her kommer til å bli gøy å se på i form av reaksjoner. Fordi jeg har med meg en Arsenal-mann i dag, up and coming, komiker, moroklump, godkar, og ja, en som har briljert på TikTok de siste åra, og også en liten barnestjerne. Morten Mygg, Henrik Schatvedt, kom på besøk i dag. Så det er mange spørsmål å grave i her, men jeg tenkte først og fremst at det er utrolig hyggelig å få han på besøk i dag, fordi jeg vet at han er en fin fyr som er villig til å holde meg i hånda gjennom samtlige 90 minutter. Han er også, godt oppdatert med fotball back in the days. Så får vi se om vi kan børste litt støv av de kunstene der og få han i gang igjen nå. Fordi jeg vet oppriktig ikke hvordan jeg kommer til å håndtere det greiene her. Jeg tror det kommer til å bli jevnt, og jeg gruer meg. Men jeg gleder meg til å se Henrik. Så det er bare å glede seg. Legg inn en like, abonner hvis du ser på YouTube. Legg inn en 5-star review hvis du hører på Spotify. Og sjekke også ut rent laken på Snapchat. And other than that, let the game begin. Rent laken presenteres av Fotmob. Din kilde til alt av fotball. Last ned i dag for å få oppdateringer på resultater, overganger og ikke minst for å følge med på dine favorittspillere og klubber. Gutta går ut til kamp på Etihad her nå. Schatvedten, han har møtt på et par røde lys, har han sagt. Og det er 3 minutter til avspark. Jeg vil bare starte med å liksom få litt ting unna vei. Sånn, jeg er stressa, jeg må bare begynne å jappe allerede, ja. Så får han bare komme når han kommer. Men Jeg har såpass trua i dag at jeg har sett 200 kroner på at Kai Havertz skårer mål på et eller annet tidspunkt. Det var utbetaling på gode 1000 kroner tilbake igjen. Så det har jeg gjort da, for å liksom bare få tonere ned litt. Nå ser jeg på lagoppstillingene. Angrepsrekka til Arsenal er jo Saka, Jesus, Breit, og så er Havertz på topp. Haaland spiller jo spiss for de lyseblå. Forsvarsrekka til City er jo uten Kyle Walker i dag, og det gjør jo meg egentlig ganske glad. Jeg vil ikke si at det er for mye. Jo, ja faen, Guardiola og Kanji er jo raske de, vet du. Så City er alt for gode. Og jeg synes egentlig det her er skikkelig ubehagelig, å bare sitte her og skravle om en lagoppstilling. Men jeg er nødt til å bare få det ut. Og Liverpool, de har fått et godt resultat mot Brighton i dag også. De er on top of the table. Mange vil jo si at liksom uavgjort her kan være ok nok til å fortsatt henge med i titelkampen. Men jeg ser på det som make it or break it. Man er nødt til å ta City for at ting skal skje i dag. Men på Etihad i fjor så ble det blytungt. Var vel en Erling Braut Haaland med luggen ute som satt inn 4-1 eller noe ble det vel til slutt. Og det er helt forferdelig. Og jeg kan jo se det for meg i dag også, men jeg har ikke lyst til å se det for meg. Jeg har lyst til å se Ødegaard masterclass. Jeg har lyst til å se en bunnsolid backrekke. Og jeg liker liksom det jeg ser. Jeg har trua. Men så har jeg også sett på litt sånn der forferdelig statistikk på Etihad de siste årene. Det er vel tilbake til 2015, nesten 10 år siden, at man har tatt City på Etihad. Og det er jo ikke lovende. Men vet du hva? Gabi Jesus, vis din tidligere arbeidsgiver hvor skapet skal stå. Så gunner vi på, boys! Åh, Henrik, jeg trenger å holde deg i hånda. Og der ringer han. Det går, skål. Lener deg bakpå. Skål! Let's go, boys. Da var vi her! Jeg sitter jo, jeg rekker jo å si det til deg kjapt i gangen. Men jeg rekker jo å sitte og skrevle litt for meg selv. Fordi det, ja. I dag er en av de dagene som jeg liksom kjenner på ordentlig nerver. Men fill me in
på fill me in på hvor viktig dette her er for deg og for oss Gunners. Come on, you Gunners. North London forever. Der er vi. Wherever the weather. Jeg var i London i fjor, vet du. Ja, men pugga du på sangen før du dro, eller lærte du mens du var der? Det var umulig å ikke lære det. Ja, ok, greit. Til jeg har jo to av mine beste kompiser er jo blodfans. Og han ene av de to, det er jo fetteren til Frida Månum. Ja, for det var det som var parallellen. Jeg visste jo at du hadde en form for assosiasjon til Arsenal. Ja. Før du egentlig sa det til meg, fordi jeg så du la ut på Instagram at du hadde vært på tur. Og sett da Frida Månum in action. Ja, ja, ja. På, ja, det var Emirates, var det ikke det? Nei, de spilte ikke på Emirates, de spilte på de spilte på hjemmebanen til Crystal Palace, som heter Sellers Park. Ja, vet du, jeg vet hva. Jeg har ikke svarene. Jeg bare bruker det som Google. Men vi så, Arsenal Bournemouth på Emirates på lørdagen før. Fordi vi møttes jo på Salt. Da hadde du stått stand-up sammen med blant annet Oliver og Johanne Messi. Ja. Og da nevnte jo du at det var den Bournemouth-kampen som jeg hadde helt glemt. Ja. Så det er, altså, for å bare starte der da, ditt største Arsenal-minne, er det fort vekk der vi skal da? Nei, fordi det er jo ikke det, fordi jeg var jo jævlig interessert før. Ja. Min fotballinteresse, den dabbet av da jeg kanskje fylte 13-14. Ok. Men den var altså så jævlig aktiv frem til da. Ja. Nei, vi sier dabbet av 15 da. Ok. Min største Arsenal-opplevelse var vel noe så stusselig som 1-0 i 2010 mot Wigan på Emirates. Ja, men den er jo... Fordi jeg har bare sett jeg har sett de tape. For jeg har vært på... Ja, men du, da var du der og så på kampen. Ja, da var jeg så der. Ja, ok, greit. Jeg har sett Arsenal på Emirates 3 ganger. Ja. Og 1 gang på Stamford Bridge. Ok. Ja, vært på en bortkamp også. Men hvilken av de første jeg tenker på da, utifra de litt liksom interesseaspekt, så ser jeg for meg den der når Theo Walcott herja. Var det den kampen du var på, eller var du på en der det ble tap? Jeg har sett Arsenal vinne 2 ganger. Det var Bournemouth og mot Wigan. Ja. Og så har jeg sett 2 tap mot Chelsea. En på hjemmebane og en på bortebane. Ok. Men hvorfor alltid Chelsea? Første gangen var fordi det bare ble Chelsea. Okay. Andre gangen så var det fordi da dro jeg med bestekompisen min og faren hans sammen med faren min. Og da så vi, for han er Chelsea-fan. Ja, okay, og da så vi Chelsea og Arsenal på Stamford Bridge. Sånn sett er det jo greit å ha noen andre supportere i sin vennekrets. Jeg har en Tottenham-supporter i min. Jeg har jo lyst til å se på North London Derby med han. Det hadde jo vært forbanna fett. Det er dritgøy, og det er det jeg kjente på da jeg var der nå. Og så Arsenal Bournemouth. Yep. At det er jo dritgøy selv om du ikke er helt med. Ja. For det er umulig å ikke være med. Nei. Jeg ser på det som å være på en jeg ser på hvor stressa du er. Men det her hjelper. Men det er litt sånn, ok, man kommer i gang. Jeg føler jeg er på en terapitime. Ja, men jeg trenger hjelp i dag. Men jeg kjenner bare sånn, med en gang, nå begynner vi å snakke og sånt. Da skal det roe seg med en gang. Da begynner nervene å roe seg. Ja, det er det. Nei, jeg føler det er som å være liksom på konsert og drite i den artisten som spiller. Okay. Fordi du er der for stemningens skyld. Ja. Fordi det er dritgøy selv om du ikke kan faen meg sangene back to back. Ja, ja. Og det er en kamp jeg kjemper om å kunne se på fotball casual. Og kose seg med å se på fotball casual. Hva med å prøve å pitche inn det til blodfan av sporten? Som er sånn, ok, du skal ha et lag. Spesielt de som er forkjempere for eliteserielag. De som vil ha det bare i Norge og driter i å følge lag i utlandet. Men de har jo et eller annet. Jeg mener at alle som har den. Fordi du slår meg som en fyr som åpenbart brenner for sporten. Se deg rundt. Jeg vet ikke. Jeg er casual interessert faktisk. Ja. Nei, men jeg kan jo kjenne meg i det du sier, at interessen kan fort dabbe litt av. Ja, ja, ja. Jeg konsumerte jo mye mer fotball tidligere. Egentlig, men nå er det liksom, jeg føler at jeg har blitt mer Arsenal-supporter med året. Ja. Og mindre fotballinteressert med året. Ja. Men det er fair. Ja. Det føler jeg er fair. Som en ekspert her. Ja, men det er fint det.
Men, vi er begge sofa-eksperter nå. Det er det som er så fint med det. Illustrerer fint. Sekunden jeg tok på den drakta her, så ble jeg mer trygg. Ja, gjorde du ikke det? Ja. Og den var jævla digg å ha på. Ja, så kan du melde litt også. Ja. Og så ble det bissa. Ja, ja. Faen. Nei, det er for hardt. Det kan jeg ikke. Jeg må faktisk komme. Altså, nå har jeg hatt en påske der jeg har konsumert mye påske-content også. Jeg dro ned fra fjellet en dag tidligere. Så jeg var innom absolutt alle stories på Snap og sånt. Fikk litt FOMO. Jeg ser jo øyeblikkelig at, og det vet jeg ikke om du har hørt før, du har egentlig ganske lik bild som Vestli. Har jeg det? Men jeg er jo ikke, fordi her er ja, og den tar jeg som et kompliment. Det er kompliment. For han er, det eneste han gjør er jo å trene. Men du viser ikke at du trener. Det var det som var Men det er fordi jeg har liksom ikke en plattform hvor det er. Jeg føler at det er jo jeg så at du har hatt Amund Mammov her. Men annet enn det så er det vel eneste komikeren du har hatt på besøk. Nei, det er Flatseth har vært. Og Flatseth også, selvfølgelig. Jesus Christ, jeg har glemt han også, ja. Og Nate også står i stand-up. Faen, jeg må gjøre det. Ja, altså, Oliver kanskje. Eller jeg vet ikke om du definerer Oliver som. Og her setter vi forskjellen der. For her, mange av de du har hatt der er jo sånne som produserer content hele tiden. Oliver og Henrik Viken og Baris Bjerg og David Mokel. Og det er folk som har, de er på hele tiden. Og derfor vet man ikke at jeg gjør andre ting enn det jeg driver med av stand-up og sånne ting. Hva driver da Henrik Schatvedt med når han ikke lager innhold? Jeg står opp 4:30 hver dag og løper. Jeg kjenner en mann. Ja. Som hater å drive med offentlige snapper. Ja, stemmer. Nei, men jeg er jo, jeg har nok ikke noen vanlig, jeg har nok en mer, hva heter det, kjedelig livsstil enn mange komikere. Med tanke på at jeg er opptatt av å få nok søvn og stå opp tidlig og trene og ja, men jeg synes den er fair, ja. Det er fair det, men jeg bare snakker ikke så jævla høyt om det. Nei. For det er andre som gjør det bedre enn meg. Men det er jo litt det med contentet du lager også da. Ja, det er content det krasjer litt. Ja, og så er det litt sånn, du trenger jo ikke legge ut hele tiden hvis du treffer når du først legger ut. Og det vil jeg jo si at du stort sett gjør. Ja, men takk skal du ha. Det er ikke ofte at jeg ser en video som du legger ut som ikke gjør det ordreit i hvert fall. Ja, det er hyggelig da. Jeg legger jo mye i det. Jeg legger jo mye i at jeg at det jeg skal lage så i hvert fall være noe jeg kan stå inne for. Yep. At det skal være god underholdning. Det skal ikke være bare, og nå må jeg få ut noe. Nei. Og jeg kan anerkjenne de som gjør det også. Nei, men det bare virker jævlig slitsomt. Ja. Og det er jo en grind som man er inne i hvis man skal kun drive med sosiale medier da. Og der misunner jeg på en måte dere som står stand-up, er komikere. Ja. Fordi det er liksom, det er et annet bein å stå på. Det er, og om noe så er det hovedbeinet. Ja. Og det er så deilig å vite at på en måte, det, at the end of the day så er det jo scene og det som er ut for på en måte så hadde eget contentproduksjon som jeg driver med. Yep. Og at sosiale medier er et bindeledd inn i alt annet. Ja, også litt kanskje litt mer hobbyorientert. Hvis du ser et eller annet som du vil lage en vri på. Ja. Hvorfor ikke bare perle med det ut liksom, og så ser man hvordan det går. Og det er jævlig digg å ha den plattformen nå. Og nå endelig kunne begynne å, for første gang nå, begynne å legge ut og morfe stand-up og sosiale medier. Ja. For det har jeg ikke gjort før. Nei. Jeg begynner med det liksom typ nå. Jeg har sett en god del amerikanske liksom få blow up sin stand-up karriere, holdt jeg på å si. Blant annet, vet du hvem han Morgan J er? Ja. Han får jeg opp masse av. Jeg fikk han opp liksom litt, og så kom jeg ikke unna han. Nei. En periode. Så nå er jeg litt sånn, nå er det nok. Men jeg synes det var utrolig gøy når jeg først så han. Ja. For kontekst, han synger jo og har en sånn mer interactions med mye crowdwork og mye musikalitet. Blanding. Han kaller seg selv både musician and comedian. Ja, ok, greit. Han er jo mer en Egil Skurdal variant. Ja, kanskje det nærmeste vi kommer med Egil Skurdal. Ja, det kan være. Det er godt, ja, faen, godt poeng. Det er ikke så langt uten Egil Skurdal. Men poenget i hvert fall, TikTok er jo en god plattform for å komme seg i gang andre steder. Ja, er du gæren. Jeg så jo også et lite intervju fra deg med 730. Og der sa du jo også det at det er jo ikke noe basert på hvor mange følgere du har. Nei. Du kan treffe uansett. Ja, 100%. Og jeg er jævlig fan av de som egentlig ikke legger ut så mye, men heller legger mye i det. Eller de kan legge ut mye da, men at de legger mye i hver video. Ja. Som Java, utlending memes. Utrolig bra. Ja, faen, det morsomste som finnes der ute. Står han stand-up? Han begynte å stå litt, ja. Også veldig bra på scenen. Det med jeg kunne få lov til å gi han kudos på. Han er gøy, og på en måte
Disse tigergutt-gutta, kjempeflinke. De ligger mye i hver video. Jeg er litt fan av det. Jeg er ikke så fan av sånn blokkproduseringen innom bare nå lager masse ræl og så legger vi ut hver dag og det faller ikke helt i smak. Nei, men den jeg kan backre på den. Ja. Og så er det litt sånn jeg det tok jo mange år før jeg kom meg på TikTok sånn skikkelig. Jeg burde, du har jo holdt på lenge. Ja, men jeg det er det jeg burde jo egentlig ha gjort det. Men jeg orker ikke. Ja, men jeg skjønner kjempe. Ja. Men faen, hvorfor du har braksuksess på YouTube og du får lov til å gjøre TV-ting og du får lov til å gjøre det du synes er fett. Hvorfor? Og nå sier jeg ikke at TikTok er et medium man skal på en måte, hva heter det, underselge, men hvorfor liksom begynne på noe bare for masens skyld? Ja, gå motsatt vei liksom. Ja, nei, men det kan jeg... Trenger du ikke i det hele tatt. Du altså det er, jeg begynte bare med TikTok fordi jeg på en måte begynte å leke med en ny plattform og se hvordan den funket. Ja, for det, når nøyaktig begynte du, og når nøyaktig så du at oi, her triller jo kula litt. Jeg begynte i september 2022. Ja. Som var samtidig som jeg begynte med stand-up. Så jeg gjorde, begynte helt likt. Ja, ok. Likt. Og så gjorde jeg det helt adskilt. Ja. For jeg ville ikke bli, nå skal han fra TikTok prøve stand-up. Stemmer. Det nekte jeg å ha. Ja. Jeg ville heller at hvis, når folk fra TikTok skulle komme og se, da skulle jeg ha stått en del, sånn at de kom til noe som føltes trygt. Helvete. Trygt, og at det var bra nok da. Ja. At det ikke ble sånn, og så inviterer jeg masse følgere til å komme og se på noe, og så er det bare sånn, dette var slappt arbeid. Det gadde jeg ikke. Nei. Nei. Så det, du hadde en bevisst strategi med det? Hadde en kjempebevisst strategi på det. For jeg bare ville være litt tryggere i skoen før jeg... i mål for de to verdene. Som jeg føler jeg kan først begynne å gjøre nå da. Som er jævlig gøy. Men samtidig oppi det hele da, da du har jo også en bakgrunn som skuespiller. Og vil du selv definere deg som en barnestjerne? Ikke tenk på jantelov. Nei, men stjerne nå. Jeg føler jeg var jo med i en braksuksess. Ja. Men jeg var jo på en måte, jeg var ikke ansiktet utad på denne braksuksessen. Jeg var en av mange. Men barnestjerne føler jeg vi må, da har vi gjort mer kanskje. Ja, men, sånn. Ja, men var du stjerna i skolegården og sånt? Nei, jeg tror nei. Fordi nei. Folk har ikke noe forhold til det når du er så liten heller. Nei, men det var jo mye større før i tida å være på TV. Ja. Jeg føler det heller har tatt seg opp. Ja, det var en periode da jeg var sånn 13-14, ja. Hvor folk begynte å få, hvor det var mer gøy å forholde seg til det, hvor det ble en liten ting. Ja. Og så ble det jo, se der ja. Og så ble det jo tatt opp igjen da jeg begynte med TikTok da. Ja, ok. For da hadde folk igjen, og det kan jeg banne på at jeg har gjort TikTok lettere for meg, for da... Hadde folk en knagge fra før, som var det, han har gjort jul i svingen back in the days. Men du har jo gjort mer, du har ikke bare vært Morten Mygg. Jeg var jo en tur innom IMDb-en din. Du har jo spilt sammen med, og for så vidt main character i den filmen, med Jon Øygården. Ja. Og Odd Magnus Williamson var der. Ja, jeg spilte inn noe som heter Det var en gang et eventyr. Ja. Som var en underkommunisert tv-serie som NRK lagde, som... var en sånn filmatisering av norske eventyr. Ja. Hvor da, som sier Jon Øygarden og Odda og en del andre spilte. Som var, ja, det var rett etter jul i svingene. Det var, ja, gjort research der. Ja, jeg har det. Ja. Men der er du jo, jeg bare skjønner ikke hvor det, for du kommer fra Stabæk, gjør du ikke det? Ja. Eller Bærum da. Ja, Stabæk er spot-on. Å, det er det? Ja, Stabæk er spot-on. Ok, greit. Ja. Chill her da. Du burde ikke trykke deg på det. Faen! Det er fasit. To streker. Nei, men jeg føler jo at det fort vekk er enklere å havne i en filmserie, whatever, som ungkalv. Dersom du bor i Oslo-området, er det liksom det som fikk deg i gang? Eller? Nei, jeg tror det som fikk meg i gang, det vet jeg, det er mamma. Ja, okay. Som var, nå skal gutten min prøve noe greier. Star. Nå skal gutten min bli star. Mm. Men, og så var det, men det var en så lang pause, det var et jævlig stort opphold der, hvor jeg... gjorde noe sånn som det. Jeg gjorde liksom, det var en gang et eventyr, var det siste jeg gjorde. Og annet enn sånne reklame ting og tang. Og så var det jo på en måte bare skole. Ja.
og vanlig liv. The normal life. Nå måtte jeg lande igjen ned fra den rosa skya, helvete. Før jeg da tok opp, nei, før jeg da begynte med musikk, ja. Det er også en del av livet mitt, hvor jeg gjorde... Helvete, ja. Er det en liten Jonesbyr, ja? Litt her og der. Altså, om jeg bare hadde truffet like godt som du. Var kanskje ikke på, jeg tror han var på aldersbestemt landslag også. Jeg tror han var på G19 eller noe landslag. Folk snakker ikke nok om hvor provoserende multitalent han er. Nei. Fuck han da. Ja, fuck han. Nerd egentlig. Faen, tar jeg en øl og slapper av, Jesper. Ja, for det gjorde, eller nei, utifra det jeg sjekket, jeg har gjort enda mer research, ser du. Jeg fikk et lite tips å sjekke Henrik Schatvedt sine stats, ja. På fotballbanen. Ok. Der fikk jeg opp uhyre lite, men så du kan notere deg for 3 kamper for Stabæk, G15 og G16. Er det fasit? Nei, altså, jeg har jo spilt fotball casual fra jeg var liksom, når man begynner da, 5-6, ja. Til jeg var liksom 18-19. Ja. Så jeg har jo spilt jævlig mye fotball. Jeg ble aldri god. Nei. Jeg ble aldri god. Jeg var aldri... Aldri gira på å oppsøke proffdrømmen heller. Jeg er sikkert gira, men ja. Jeg fikk det ikke til. Nei, ærlig sagt. Det var... Jeg var veldig... Jeg hadde mye iver. Ja. Men jeg ble aldri god, altså. Men hva var det du sto på? Var det fotballintelligensen? Var det hurtigheten? Var det styrka? Var det dribling? En god blanding av alt. Ja, ok, det var det, ja. Ja, jeg var... Altså, nå har blitt raskere nå, da, men jeg var pottetreig. Åh, skål for det, da, min gode mann. Ja, jeg var altså, så... Jævlig treig. At det er, ah, det er deilig patetisk. Å høre. Patetisk. Yes. Null fart i beina. Og så var jeg ikke noe, jeg var ganske ok tekniker. Ok. God kontroll på banen. God til å trikse. God til å finte og sånt. Hvor? Jeg klarer ikke å posisjonere på banen. Jeg var en bekk. Ja, du var en bekk, ja. Jeg var en bekk, ja. Marcelo, eller? Fordi jeg tror bare jeg var bekk, fordi det var lite skade jeg kunne gjøre. Diskret. Du er old type of back. Før ja. Trent og de skulle bytte om på hele rollen og gjøre den mye mer komplisert. Jeg var en back fordi da var det bare trygt å ha meg der, ja. Fordi var en bra kamp, så var det en styrke. Men var en dårlig kamp, så gjorde jeg ikke så mye skade. Nei, stemmer, ja. Men jeg snufsa jo litt på liksom å spille med de gutta som var litt eldre med meg, ja. Og da var det jo fort ut på bekken igjen, ja. Ikke så mye skade, men stabil og grei. Ja. Du fikk aldri noe mer enn terningkast 4 i kamp. Nei. Men sjelden lavere enn 3 også. Ja, 100%. Men jeg har begynt å spille fotball igjen nå. Jeg skal begynne å spille nå. Ja, det var hvilken klubb var det? Uten å dra opp jukselappen min. Det var Oskar Fjørtoft i hvert fall meldte at du hadde signert. Det var en here we go annonsering her. På et 7-a-side lag. Vi kan melde nå at jeg har gått meldt overgang til Bislett Bredde. Here we go. 7-laget. Så det er det Bislett Kebab sponsor på Mavan, eller? Det, jeg har ikke fått drakt det nå. Nei, det har ikke det. Hvis ikke det er det, så skal vi gjøre noe med det. Inn og klemme 7-eren i tillegg, eller? Hvilket nummer var det? Jeg har meldt nummer. Jeg tror jeg gikk for nummer 9, ja. Såpass, ja. Nysigneringen inn og ta 9 her, ja, eller liten Cristiano Ronaldo jeg meldte interesse på 9 i hvert fall, ja, okay, spørsmål, jeg kan godt tenke at jeg får 90. Jeg synes egentlig bare det er imponerende at dere har faste tall på et 7-lag. Synes jeg også, ja. Men de tar det veldig seriøst, og det liker jeg. Men nivået er sånn at jeg er for komfortabel. Er det et komikerlag? Det er underholdningslag, ja. Det er ikke bare for det, men det er mye. Det er impro-skuespillere, det er regissører og tekstfolk. Det er komikere. Og nå også, de gjorde en dobbeltsignering. Okay. Meg og selveste Simon Nietzsche har begynt nå på det. Helvete! Ja, altså, det er litt, hvis man skal dra en parallell, har vi Mascherano og Carlos Tevez til West Ham back in the days, eller kanskje? Noe sånt. Kunnskapen min bare stopper deg, ja. Så jeg bare sier ja. Si ja. Helt sikkert. Pek og si dette er bra. Dette er bra, ja. Men det, jeg synes det høres ut som en knallgod duo, ja. Ja, nei, det var han også var keen på å begynne å spille. Og så Oscar gikk rundt som en scout der ute. Og det var bare kjent. Er han spillende manager? Spillende manager. Han er det, han, ja.
Og Jon Gunnar her, som styrer skuta. Og nå er det snart sesong, og det skal begynne å lade opp igjen. Jeg skal ut og kjøpe en ny fotballsko, oi, og få tilbake den gleden igjen. Men jeg ser jo på hele deg at du begynner å bli litt gira på fotball igjen. Du vil jo, du vil i hvert fall. Ja, jeg har veldig lyst. Men problemet, det er disse her som gjør det så vanskelig å være interessert. Ja. Fordi det går ikke an å være, jeg føler det går ikke an å være, det er sånn, å begynne å være interessert igjen. Det er bare sånn åja, faen, har du ikke stålkontroll på start, elver, sub, bank, skadede spillere, ja. 10 siste kampene, 10 siste årene, og jeg har du ikke penger. Er du hjerneskadet? Det er så gutter som gatekeeper fotball. Ja, og fy faen, så nerd. Er det noen i det offentlige øyet som gjør det? Er det noen du vil liksom kaste til bussen? Oliver Bergseth, de pretensiøse jævla nerd. Fy faen. Han er sånn der. Jeg føler Oliver snakker om, så han la ut på sin offentlige snap i dag også, screenshotet en story fra Rent. Han gjorde det, ja. Ja, gutten skal inn og snakke om fotball, og så dæver han av latter. Tenker, fy faen, du er så svett og så jævla nerd. Og jeg vet at du har vært der, Oliver. Og faen meg, se på det her, så mye som skulle til. Nå har Sander trukket opp den minst fotballinteresserte han kunne for å sitte i sofaen her. Det er ikke så jævla rått at du har vært der også. Faen, altså. Jeg tenker jo at den her blir veldig spennende å se i fotballeksamen, jeg. Ja, ja, ja. Der har vi Oliver på 5. Ja, så her, ja, der er han jo på Han henger jo der sammen med idolet sitt, Martin Sleipnes. Ja, stemmer, den er utrolig gøy, den storylinen der. Ja, fy fader. Men, nei, jeg mener de som gatekeeper fotballkunnskap. Fuck off. Oh, ja, fuck off, ja. Fuck off. Vær inkluderende. Ja. La meg få lov til å sitte her og se kamp. Ja, men det er gi det. Gi meg en drakt. Ja. Se så mye bunker da jeg blir da. Og det er det jeg kjenner at jeg trenger det her, ja. Og det her er terapi for meg. For hvis ikke så hadde jeg sittet sånn her og bare fokusert på kampen. Hadde jeg vært en det funker ikke. Blod-Arsenal-fan med samme passion som deg, så hadde jo ikke vi pratet. Nei. Da hadde vi begge to sittet og vært nærmere. Nei, men det gikk. Ja, nå så jeg jo kvelde på Arsenal Fulham da. Ja, ja, ja. Men sånn som i dag, ja, så kunne jeg heller ikke hatt en som var City-supporter. Nei. Da hadde det blitt krangling. Selvfølgelig, ja. Nei, her har du en neppe fyr som er med på moro. Ja, og det er godt å høre. Men hvorfor ble det Arsenal, Henrik? Hvorfor ble det Arsenal? Ja, jeg skulle ønske at jeg hadde et skikkelig gøy historie eller noen bra svar på det. Men jeg tror det var, jeg hadde en liten periode som United-supporter. Og ja, da mener jeg sånn andre, tredje klasse barneskolen. Yep. Fikk en drakt av en onkel. Ja, ok. Jeg føler sånn som mange starter. Det var onkel som prøvde å lure deg. Ja, for å lure meg. Og så fikk han fetteren til Frida. Jep. Kjære til Jens Leonardsen. Han blod-Arsenal-fan. Og jeg begynte å bli venn med han. Ok. Og så var det gøy å bli Arsenal-fan fordi han var det. Og andre i klassen var det også. Så det var en svær Arsenal-gjeng på skolen din? Nei, ikke svær, et par stykker. Ja, ok. Og så ble jeg bare til at jeg diltet etter. Men så ble jo diltningen over til Arsenal til at jeg begynte å like det. Ja. Og så hadde jeg min første da tur til Emirates i 2010 der. Og da var min interesse født, altså. Ja, og det var et gøy Arsenal-lag også. Jeg savner litt den tida. Jeg synes det var hyggelig å se at vi kom støtt og stadig på fjerdeplass. Ja. Trengte egentlig ikke noe mer enn det. Nei, nei. Hvis jeg ser på det nå da, som en som har opplevd en ganske dårlig periode med Arsenal. Ja. Så synes jeg tok litt lett på den perioden, når vi faktisk jevnlig klarte å kvalifisere oss til ja, og jeg hadde det gøy, jeg, i perioden også. Jeg koset meg med det, og jeg synes det var gøy å kjøpe drakter. Jeg synes det var gøy å se på match. Jeg var interessert, og jeg har hatt noen rare drakter opp igjennom. Jeg har jo hatt alltid fra Chamakk. Ja, men Chamakk er klasse. Jeg husker nå visste jeg jo riktig nok ikke hvem han var i det han signerte. Men jeg så et par YouTube compilations sånn. Solgt. Neste Cristiano Ronaldo, det da. Det var jo ikke det. Og det var det jeg tenkte jeg også. Jeg var sånn, nå skal jeg, nå, og så tenkte jeg, nå skal jeg være tidlig ute og få meg Chamakk-drakt. Men det er det da, hvis du ikke får nieren hos Bislett, så må du gå for 29. Ja, 29, ja. Ja, ja, kanskje jeg sier det. Og så kanskje, hvis du vil dra den helt ut, kjør Chamakk-sveis nå. Ja. Den lille dotten han hadde, det er en undervurdert fotballsveis. Ja. Når man snakker om dårlige fotballsveiser, så er det jo R9 som kommer opp med en gang. Men Chamakk tviholdt på den hanekammen der. Det var faktisk så dum den hanekammen, altså.
Men den ble jo tynnere og tynnere og tynnere og tynnere og tynnere og tynnere og tynnere. Åh, det er trist når du får dårlig hår med hanekamp. Ja. For det er så jævlig størselig. Ja, men han tviholdt på den. Jeg tror hvis Donald Trump hadde liksom tatt voks i luggen og dratt den rett opp, så tror jeg det hadde vært klink Marwan Shamak. Ja, kanskje det var det. Ja. Herregud. Noe sånt. Men var det favoritten back in the days da? Nei, den kjøpte jeg litt sånn random. Jeg tror jeg var en veldig Fabregas-fan. Ja. Jeg har alltid vært. Altså, you and me both. Det var nå på en måte det nærmeste jeg kom en sånn hang-up jeg hadde på en spiller. Ja. Samme Van Persie også, her til det snudde. Ja, og det snudde hardt om. To gutter som egentlig knuser litt Arsenal-hjerter. Ja. Det er det. 100%. Nei, de hadde litt hang-up på. Det var vel en runde innom Gallas, jeg hadde vel en Gallas-drakt også. Før alle hadde en Gallas-drakt. Jeg hadde faktisk aldri en Gallas-drakt. Du hadde ikke det? Men jeg elsket at han var 10 som ja. Midtstopper. Det var en sånn stabilitet, var det. Og så, nei, var det noe mer jeg hang... Jo, jeg hadde jo min eneste fotballprediction som jeg kan skryte av. Yep. Det var jo da jeg så da denne Wigan-kampen. Og da kjøpte jeg før match en drakt med Adebayor. Mm. Adebayor putta, 1-0. Oi! Ja. Så det er det eneste prediction jeg har gjort i fotball. Og det var bare 1-0 den kampen? Det var 1-0 den kampen, Adebayor satt. Kjøpte, er det kjøpte den, drakta før kamp. Er det den Gucci-gevet du går rundt med nå? Det kan godt være. Blir det en gule? Nei, jeg tror han har 2008-2009 Adebayor-drakt. Som han liksom bare har bodd i hele tiden. Han har flyttet fra Skien. Jeg føler øyeblikket jeg hører Adebayor nå. Er han også en Arsenal-fan? Jeg vet ikke helt hva Gaute er. Jeg tror han er. Han må ta at han er en sånn Arsenal-fan sånn som jeg er. At det er så litt sånn nettopp. Ja, jeg tror kanskje du og Gaute er ganske like der. Men han har liksom en sånn alt for. Jeg tror jeg er sikkert en Adebayor-drakt i smål, ja. Som han bare klamrer fast det. Kjøpte den sikkert på en sånn Tyrkia-tur. Men nei, da har du jo hatt ulike karer bak på trøya, du. Ja, og jeg har hatt Chatvet også. Du har det? Jeg har hatt en Chatvet. Med nummer 9? Nei, jeg tror faktisk det var nummer 4. Det var nummer 4, ja. Men der kommer Fabregasen. Ja. Fordi jeg har en Dale med 14. Og der er jo... Henri! Åh, satan. Jeg synes jo det jeg har sett i siden her, det er stabilt og godt. Ja. Så kan det komme matchvinner helt på tampen. Mhm. Preferably en som er kledd i rødt, ja. Litt samme helst som... Helst gjerne det, ja. Det synes jeg hadde vært nydelig, ja. Men du stiller jo spørsmål helt på starten. Hvor stor betydning har den kampen her? Ja. For å putte den inn i kontekst, så vil jeg si, ja, at den her bestemmer om Arsenal i det hele tatt har sjans på tampen i forhold til å vinne ligaen. Get in, boys. Så hvis City tar det her, da står det mellom City og Liverpool. Hvis Arsenal tar det, da står det mellom City, Arsenal og Liverpool. Få det på. Men jeg må grave mer i karrieren din. Gjør det, grav. Vi har skuespiller, komiker. Du nevnte jo også at du drev med musikk. Hvor er det du helst vil være? Nei, jeg koser meg nå, altså. Jeg trives jo absolutt best som en stand-up komiker som... Helvete, han danser! I helvete! Uff, men så er det sluttproduktet. Shit! Jesus, fy faen. Ja, nei, du koser deg på scenen. Jeg koser meg nå, altså. Jeg er veldig glad i den jobben jeg har nå. Det er helt sykt at jeg lever nå av stand-up, ja. Eller av humor. Det er jo helt, føles jo helt surrealistisk. På tanke på at jeg begynte bare for halvandet år siden. Ja, det er jo imponerende også, da. Og det er jævlig gøy. Gå på Rockefeller nå i mars. Det er største scenen man har stått på. Største scenen jeg har stått på. Ja. Atombomba. Gjorde det så grisedårlig. Men er ikke det litt sånn origin story? Jo. Er det ikke litt sånn det skal gå? Ja, men det var så, fy faen. Men hva skjedde? Nei, bare, fy faen. Er det mulig at du er litt for selvkritisk? Nei, det var bombe, ja. Det var Kan vi ha noen, det må være noen i kommentarfeltet som var vittne til showet. Nei, du sto med Galvan blant annet. Ja, Galvan, og Galvan kan bekrefte. Galvan, hvis du ser på det her, ja. Og det var bombe, ja, på begge to da. Åja, på han også? Og Galvan var konferansier, og han Hva faen skjedde? Ja, du drakk dere for mye, eller? Nei, og jeg var klink, edru. Ja. Jeg er som regel edru når jeg står, altså. Ja, jeg kunne ikke skylde på noen promille. Men det var, altså, det var mye min feil, altså. Men det var så glissent i publikum, og det var så lite rowdy da, i det jeg gikk på, og så lite folk som er klare for stand-up. Ja. Og så går jeg på scenen, og Galvan gir meg mikrofonen, og jeg er først på. Og så ser jeg bare at det er frykt i blikket til Galvan. Og han vet nå at dette her blir noen tøffe 10 minutter. Jeg er så tøffe de 10 minutter jeg skal ha foran meg nå. Og det merket jeg fra første ord jeg sa, at her er det ikke mye Gud vil. Okay. Og fytt i helvete.
Og de gjør det ikke noe bedre at jeg har mor i salen, far i salen, stemor i salen, min høygravide stesøster i salen, og mannen hennes. Og jeg hadde samlet familien for å se på. Gutten er på Rockefeller for første gang, og det går noe så jævlig dårlig. Og fy faen. Og det som er at det er jo en jævla forbannelse med at pappa ser på. For etter at jeg begynte å jobbe fulltid med humor og leve av det her, så har ikke han sett meg gjøre det bra på scenen. Men jeg mener jo, med hånda på hjertet, at stand-up i sin beste form, det er teamwork. Fordi når man drar på stand-up, jeg har vært på a fair share. Det må være publikummere som er villige til å være med på moroa. Ja, hvis man skal sitte der og være. Ja, det er det. Hvis man må ha mindseten at nå skal man komme seg dit for å kose seg og være mottagelig. 100%. Men nordmenn er jo litt uptight av og til. Problemet er at noen ganger når, og det siste man skal gjøre som komiker er skyldig på publikum. Og det skal jeg selvfølgelig ikke gjøre. Men jeg bare mener at når folk drar på show og de sitter der som at det er litt sånn overbevist meg om at dette er gøy, så er det sånn, fuck off, dra igjen. Hvorfor hadde du lyst til å være her i utgangspunktet? Godt poeng. Du skal være der for å kose deg. Le, du har brukt penger. Du har mest sannsynlig tatt deg et glass med murer eller et eller annet gøy. Og flere skal det bli. Ja, flere skal det bli, og du skal sitte og kose deg. Hvorfor i helvete har du den der furteleppa di ute? Faen, altså. Men det er, nei, Rockefeller gikk det jo til helvete. Men annet enn det, så er det jævla gøy om dagen, altså. Hvor er det du trives best på scenen? Er det... Nei, jeg har fått meg veldig mye på nye, altså. Jeg elsker å være på nye. Men kan det også være i form av at, sånn Rockefeller, mange ulike arrangementer der. Ja. Nye. Der er det mye stand-up. Det er mye stand-up her, men det er også kanskje Oslos beste og mest hyggelige stand-up-sted også. Fordi jeg regnet jo egentlig med, du skal jo farte videre ganske hurtig etter kampen. Jeg regnet med at da skulle du opp på Hangover. Nei, jeg skal neste... Ja, fader her da, ikke neste, men neste trær igjen. Ut i april en gang, så skal det. Nei, jeg skal på familiemiddag, men om ikke så hadde jeg gjerne dratt på Hangover da. For det er jo altså, det er det beste... Jeg koser meg altså så jævlig mye på nye. Og jeg prøvde å fortelle deg, eller forklare for noen kompiser som var og så på show jeg hadde på fredag, som er studenter da. Jeg studerte jo i Trondheim i to år, og da har du dette, i Trondheim så har du dette her fantastiske røde murbygget samfunnet i Trondheim. Jeg har gått forbi, hadde jeg vært inne i. Nei, det er veldig, veldig gøy der, og du blir veldig full der, enten du vil eller ikke. Nei, det tror jeg på. Men det er jo på en måte, det er så mange som henger der av studenter, og de er der hele tiden, og de bare henger der masse og drikker og sånne ting også. Og så får man den der, jeg blir ikke lei av å være på nye, blir du ikke lei av å være der, og du er der så mye og sånne ting også. Men det jeg føler, det her er liksom komikerne sitt studentsamfunn. Ja. Du drikker rimelig der, det er show der, du har venner og kollegaer der, det er alltid jævla hyggelig der. Men for viderekommende kanskje? Fordi du har jo Sofies vertshus. Ja, Josefines vertshus. Josefine, ja. Det føler jeg litt mer for de som ikke enda har fått alt for mye fotfeste. Nå har du begynt å få litt fotfeste liksom, og da... Ja, men også nei, for Josefines blir jo mer. Det her er jo Reis deg komikerklubb sitt hjem da. Det er jo datteren til Hagen. Og Gjørk Lyd som stopper Josefines har hoppet veldig mange år. De har på en måte om noe enda mer etablert. Jeg tror bare det er liksom to forskjellige humorklubber. Ja, ok, greit. At det er Reis deg komikerklubb fyller jo 30 år i år. Og har liksom vært datteren til Hagen, Josefines vertshus, de to liksom grunnpilarene i tillegg til latter da. For stand-up komikere har vært liksom veldig tradisjonelle steder. Njø har jo, er jo et nyoppstartet humorhus som har bare, nå har bare klikket helt og blomstret. Og det er så jævlig mange som går på show der, og det er så dritgøy å se hvor mange som kommer og ser da. Så det er mer liksom, ja, det er litt å se hvor man trives, nei, hvor man trives, ja. Eller tviles, jeg tviler også mye på det jeg driver med. Men det er, nei, det er nok, jeg trives veldig mye på nye, men jeg er glad i Josefines og da og alt mulig også. Så lagt fra skuespillerdrømmen litt nå? Ja, men ja og nei. Jeg synes jo det er jævlig gøy når jeg først gjør det. Jeg husker jo veldig godt at altså, nå vet jeg ikke nøyaktig hvilken første video jeg fikk av deg opp i 40-pagen min, men en av de første var jo når det var casting-prosess til
den serien til Flesvig. Flus, ja. Flus, ja, som du prøvde deg på en rolle på. Ja. Som endte opp hos Jon Ranes. Endte opp hos Jon Ranes, ja. Faen altså. Fuck han, fuck Jon Ranes, jævla altså. Jon Ranes. Hvor bra skal du være? Ja, skal ja, du både det, være musiker og skuespiller? Der har vi Jon Nesbø i vår generasjon. Det er jo han du må gå til. Det er han som er, hvis du finner ut om han er god i idrett også, ja. Så er han faen meg rett. Lover han jobber med en bok nå. Lover skal ikke se borti fra det. Nei, fy faen. Og så altså, er det sikkert opp og snuse på proffkontrakt i en eller annen klubb, klubb om krig her også. Jesus fucking Christ. Du hørte det her først. Fuck Jon Ranes sa. Men der det prøver du fortsatt å kikke litt om det er noen roller her og der? Jeg gjør det ny og ned. Ja. Jeg synes det er gøy å gå på castinger. Jeg synes det er like gøy å få nei. Ja. Men jeg synes jo det er, jeg driver og jobber på nå noen egne greier som er teiteste svar i hele verden. Kommer noen greier? Ting skjer. Ting. Det er ikke stille på skriverommet. Fyr og flamme. Nei, vi driver og jobber noe gøy greier nå. Og så er det jo å gå på casting i ny og ny. Jeg synes jo det er gøy. Og det er veldig gøy å prøvespille for ting som er så langt unna humor. Ja. Jeg sendte inn en self-tape nå for et par uker siden. Og det, jeg synes det er så jævlig fett. Fordi jeg føler liksom at hvis man bare prøver lenge nok, mega klisjé, det er sånn der ramme inn på veggen opplegg greier. Men man får til veldig mye mer enn det man egentlig skulle trodd. Noen putter jeg på en t-skjorte. 100%. Noen putter jeg på en t-skjorte. Gjerne bare branch det ut og quote meg og... Men det er jævlig sant. Det er veldig godt poeng. Og det er et, ja, det var Tete jeg snakket med om det. Det er liksom bare Just fucking do it. Tar du den mimen? She eller buff? Ja, med en gang du do it! Ja. Den i hvert fall. Just do it! Og den er dyp nå i ettertid. Vi lo av det som 10-åringer. Ja, ja, ja. Men nå har jeg forstått sant, meningen også. Med LeBuff. Ja, ja, for fader. Men det er et veldig godt poeng. Og det er jo, men det som er gøy med å gjøre det jeg jobber med, mye med stand-up, er at jeg har jo den plattformen min på TikTok, hvor jeg kan gjøre det som føles litt for sketchete på stand-up-scenen. Ja. Det lager jeg om til sketchet på TikTok. Ja, stemmer. Hvor jeg spiller ut. Og da nærmer vi oss liksom skuespill-delen igjen. Hvor det er liksom, det er jo veldig lavterskel da, men det er jo karakter og sketch og artigheter. Ja. Og jeg har vel lyst til å gjøre mer av det når den tiden passer seg. Og så er det jo alltid åpen for å gjøre andre ting også. Men jeg ser veldig frem til å kunne gjøre mer skuespill i tillegg til stand-up og sånt altså. Jeg tror det bare kommer til å falle seg veldig på plass for deg. Fordi du er en talentfull og ikke minst likende fyr. Ja, hyggelig. Og da Alt ånder seg, ja, det bare går seg til. Ja. Og det er og så er det hardt arbeid nå. Fytti helvede. Musikk, hva skjer med det? Nei, det jeg, og nå skal du få kudos til alle som jobber med musikk her ute. Det er, jeg har jobbet som låtskriver og, hæ? Ja, og topliner. Topliner er de som lager, ikke skriver tekst, men de som bare legger melodien. Ok. På en låt. Gjorde det lenge. For Drake? Ja, for Drake, ja. Jeg får flere 100 millioner der, måte, fra Tono. Nei, jeg gjorde det. Jeg begynte, jeg er fra Bærum, og jeg begynte med russmusikk. Som en... Nå er jeg spent. Ja, og det er... Og det er så støgg den katalogen jeg har av russelåter. Og jeg kommer ikke til å, hvis du har lyst til å gå og lete, let i vei, kommer ikke til å si noe. De som ønsker kan gå og finne det. Men det er russelåter. Og jeg produserte ikke, jeg la vokal, jeg rappet. Hæ? Russmusikk, ja, ja. Hvilke russekull snakker vi om? Aspekter mitt kull i 2018. Og siste jeg gjorde var vel for noen som var i 2020 eller 2021. Ja, ok, ja, ja. Så du finner noen støgge greier der. Og jeg kommer ikke til å si noe. Men de som ønsker å se det. Her er det missed opportunity. Her skulle jeg gravd. Å fy faen. Nei, det er, jeg gjorde det og så, men vokaler under Henrik Schatvedt eller under et artistnavn? Ikke prøv det. Jeg kan vise deg til den etterpå. DJ Henke eller det er jeg kommer ikke til å si det. Men det er sikkert mulig å finne ut da. Men siste spørsmål er, skal jeg ikke drive for gravende journalistikk her? Men er det liksom sånn 100.000 vis av visninger? Nei, det ble aldri, russmusikken tok aldri av altså. Men jeg gjorde litt sånn, det ble en side hustle, ja, okay. Og sånne ting, men jeg gjorde litt vandre og ja, sånn, okay. Men det fikk meg tenning til å begynne å gjøre egen musikk og skrive. Og jeg kommer jo fra sang og gitarspill og det greiene der. Ja. Slapp jeg 3 singler fra første i 2020. Ja, nei, januar 2019, okay. Og siste i april 2021.
Og så begynte jeg å være, og i, mellom den tiden der så hjalp jeg litt til i studio hos andre artister. Var med å skrive en låt for blant annet Rat City, de som lagde den der Kind of Love låta okay. som klikket for et par år siden. Det er gamle Donkey Boy, for de som ikke kjenner til de. Men du er 1999-modell? Ja. Du har faen meg, du har rekt mye altså. Ja, du med meg der var fra ja, men det, kom ut ja, av ræva. Ja. Ja, du kom ut den veien du ja. Ja, jeg gjorde den ja. Jeg har alltid likt å ha annerledes. Ja. Nei, men jeg gjorde mye av det og så skulle jeg vel ha noen norske låter som jeg skulle publisere forhåpentligvis gjennom et label da jeg var i 21-22. Ja. Og så møtte jeg noe jævlig veggen på med musikken. At okay. jeg bare fikk ikke noe ut av det. Og at jeg bare alt føltes som jobb. Og det var så mye høsling og, ja, så kjørte du stort sett solo, har jeg litt inntrykk av. Ja, ja, ja. Men bare ja, ja. Sånn, noe samarbeid her og der. Ja, noe samarbeid her og der. Og jeg jobbet med noen flinke produsenter som for øvrig får det til noe jævlig i dag. Ja. Men det var, jeg bare merket hvor jævlig mye jobb det var. Ja. Og fy faen, de som får det til med musikken altså, og de... Helvete de står på. Ja. Og du kan ha flaks også selvfølgelig. Men fy faen, det er så hustlers game altså. Og det er humor også. Don't get me wrong. Men jeg bare ser liksom sånn, hva fader er jeg? Jeg la 4 år inn i musikk og ganske mye passion i det. Var det også det du hadde som studieløp? Musikk? Nei, jeg har gått på Bay. Ja, ok. Så jeg har fått i alle. Er det eiendomsmegler du har i banken, eller? Nei, det er noe så ubrukelig som digital markedsføring. Ja, ja, men det er klassiker, det. Ja, nå skylder jeg en halv mil. For noe som du har lært selv på TikTok de siste halve året. Ja, ja. Jeg kan jo ikke regne skap. Men du har det på papiret. Ja, på papiret. Jeg har faen meg. Jeg har utdanning, altså. Ja, det er rå. Ja, ja. Nei... Nei, og så, jeg bare, jo, de 4 årene med musikk, jeg bare sånn så hvor vanskelig det var. Mm. Og så ser jeg liksom 1,5 til 2 år med humor, hvor, og på en måte kanskje hvor lettere det er, kanskje ikke slå seg opp nødvendigvis, men lettere det er å få kanskje mer fotfest og egen ja. Karakter. Og så er jeg også litt inntrykk av at det er litt mer lystbetont oppi all jobbingen. Ja, og du slipper å, og musikken for meg måtte være så veldig i kontakt med følelsene mine også, og jeg er det nå også, men det var bare så... Ja, det var jævla slitsomt ja. Og da gadd jeg ikke. Nei. Til slett. Jeg la det fra meg. Du kan bare lage AI-låter nå, vet du. Hvis du har litt maur i ræva, så er det bare å gjøre det. Ja, er det jo gøy. Så jeg la det på hylla altså. Fotballen hadde du lagt også litt på hylla. Men nå skal vi børste støvare. Ja, nå er det halftime. Nå smelter det. Nå er det eksamen. Fotballeksamen er presentert av Fotmob. Det er nå det kommer frem hvor ræva min ball knowledge er altså. Ja, ok. Den er fucking ass. Og jeg sier det her nå, og det som er deilig med å sitte her og ha senka skuldre, jeg har aldri gått ut og sagt at jeg kan mye. Nei. Jeg har aldri bjeffet at jeg har mye kunnskap. For det kan jo Bergseth finne ja, på det. Ja, han er jo kongen av dette jeppingen som han prater om. Men hvor er du da fornøyd? Er det et sted du er fornøyd selv om at du ikke har forventninger til deg selv? Jeg er fornøyd med 13 nå, jeg. Ja, det men da går vi for det da. Jeg er fornøyd med 13 nå, jeg. Rått flatet på første plass, ja. Nei, han er på siste, ja. Og på siste, ja. Han har fått ett riktig. Åja, jeg trodde dette er best. Ja, nei. Her er vi helt på topp. Det er 12 av 15. Åja, det er 1 av 15. Ok, ja, nei, jeg er fornøyd med 1 av 15, ja. Ja, du er det, ja. Ja, jeg er fornøyd med å legge meg sammen med navnbror Flatset der. Ja, men den, jeg tror du skal klare mer enn det. Ja, ok. Fordi ståa er såpass grei at du har 60 sekunder okay. på å pløye gjennom 15 spørsmål. Ok. Du kan velge å si pass på et virksomhetsspørsmål. Da går jeg videre. Men hvis du ikke sier pass, da bare fortsetter å gjette videre. Ja, jeg kommer til å bli karselert med i kommentarfelt og i vennekretser. Og du har sånn blekke også, ja. Ja, jeg har blekke, ja, ja. Så her er jeg på stell ja. Men jeg vil si okay. at det er overkommelig. Ja. Får alle, har alle fått de sammen? Nei, det går ikke, for da kan folk høre. Jeg har tilpasset litt etter gjest. Ok. Så i min bok skal du klare å komme over Oliver Bergseth. For å legge litt forventningspress ja, på deg. Jeg gjør mitt ytterste. Og fytt i helvete, og han kommer med muggen hvis jeg gjør det. Det kommer jeg ikke til å gjøre. Men okay, vi kan prøve. Nå skal jeg ikke trykke meg selv ned her. Vi kjører. Vi kjører i gang. Om 5, 4, 3, 2, 1. Hvilke spiller fikk kastet et grisehode mot seg etter sin overgang til Real Madrid? Oi, kan jeg få årstall? 2000 og... Bare gjett. Grisehold. Pass. Hvem er Arsenal sin all time toppscorer? Åh, fy til helvete. Skal jeg bare gå for Van Persie? Ja? Nei, pass. Hvor mange liagull har Stabæk for herrer?
2, 3, 1. Riktig, ja. Tottenham-trener Ernst Postecoglou ble født i Hellas, men vokste opp i hvilket annet land? Italia. Spania. Frankrike. Norge. Sverige. Danmark. Pass! Hva heter stadion til Rosenborg? Lerkendal. Riktig, hvilket tall har Jude Bellingham bak på drakta for Real Madrid? Vi går for 12. Pass. Hvem har vunnet flest ligatitler i Italia? Milano. Roma. Pass. Hvilket dyr finner vi logoen til Crystal Palace? Ful, måke. Ja, ja, du får ful. Ja! Det er en... Det er en ørn. En ørn, samme faen. Jeg startet litt tricky, og så bare for å syke det ut litt. Jeg tror det funket med det grisehodet. Men det var Luis Figo. Ja, ok, ja. Det hadde jeg aldri kommet frem til. Nei, men jeg ble veldig syk av det, og du begynte å quizze meg tilbake. For du hadde ikke det var sånn, årstall, ja. jeg kaster ut at det var sånn 2001 eller noe. Ja, ok, ja. Ja, ok. Født i 99, så jeg bondholdet min før den er dårlig. Ja, ok, greit, fair enough. Men siden du traff på Crystal Palace logo med en ful. Ja, ja, vi går for, ja, det er vanskelig. Men er det ikke opp for tyding? Jeg synes jeg er måke. Ja, men det er også grunnen til at jeg gir det til deg, ja. Fordi det er jo per def en ful. Men ful, også, ja, har du muligheten til et siste spørsmål. Ja, ok. Fordi da rakk du svare på den. Dette her er et spørsmål du kan ta så lang betenkningstid du vil på. Da sender jeg melding neste uke. Ja, gjør det. Jeg lurer på, ja, hvem som var trener for fotballaget Tufte IL i 2005. Fy faen. Tufte IL, kledd i grønt og gult, gikk på skjermen over to sesonger, tror jeg. Jeg har to navn hvor jeg vet at begge er feil. Ok. Det ene er Fredrik Blakeren. Okay. Kjære til Blakeren, ja. Det er kanskje noe av det beste som er laget på norsk TV, ja. Bare HD protokollført, ja. Det andre er Tom Nordli, ja. Det er jo ikke dårlig shout. Nei. Men faen, hva trener for Tufte IL da? Altså, man kan jo si at han er mye å se på skjermen. Ja, i dag? Ja. Det vil jeg si. Jobber fortsatt med fotball? Ja. Ja. Men det er mer foran skjermen på en fotballbane, ja. Ja, for det er jo ikke Bernt Hulske, liksom. Det skal ikke dit. Og vi skal jo ikke til noe. Han er mer foran skjermen. Det er ikke, altså, jeg vet ikke. Jo, jeg tror du vet hvem det er. Det tror jeg. Jeg kan jo bare kaste ut liksom fotballnavnet. Bare kaste ut mange, og så skal jeg si ja eller nei hvis du er inne på noe. Okay, Kasper Wikestad. Bare fortsett å kaste. Bare kaste. Kasper Wikestad, vi går for Tor André Flo. Ja, kast i vei. Vi går for Tom Nordli. Vi går for Bernt Hulsker. Vi går for Fredrik Blakeren. Vi går for Øyvind Alsaker. Vi går for og nå begynner jeg kommentator, altså, fy faen. Men altså, kanskje et hint da, så kan de begynne å peile meg litt nærmere her. Ok, dette er det eneste hintet jeg gir deg. Ok. Mangel på hår. Åh, fy faen. Mangel på hår, ja, det er mye skadet folk, ja, det er det. Det er mange skadet folk. Spesielt av de som har lagt opp. Ja, åh, helvete, hvem kan dette her være? Ja, det eneste jeg kan komme på den er Torstedt, men han har ikke vært innom Tufte IL og trenet de. Jeg må nesten ha et svar fra deg, Henrik. Nei, jeg må faktisk si pass, for jeg har ikke noe godt gjett. Nei. Jeg har ikke noe gjett i det hele tatt. Nei, for det var Erik Thorstvedt, ja. Var det det? Ja, det var det. Nei! Fy faen! Det er den eneste du har sagt som er skalla, og så velger du å trekke deg fra den. Satan! Så lite. Det her er fordi alle rundt meg forteller meg at jeg kan ingenting, ja, fotball. De bryter deg ned. Bryter meg ned. Men da er jeg her som din Dag Otto Leverisen. Ja. Må ha få den beste Dag Otto du har, ja. Rekrutter. Må tro den på faen for en dialekt. Den er vanskelig. Må dere gi den beste versjonen av deg selv? Ja, det er det. Nei, men du gjør meg den beste versjonen av meg selv, altså. Jeg prøver det, ja. Og da fikk du da ikke det her, den Thierry Henry. Ja. Den visste du jo egentlig. Fy faen, ja. Jesus Christ. Men Stabæk, de har vunnet et ligagull. Ja. Det tok du. Ja. Du tok Lerkendal. Kan jeg få bonuspoeng hvis jeg sier året Stabæk vant, eller? Ja, du kan kaste det ut i hvert fall. Ja, jeg prøver altså. Det var 2008, eller? Det er helt riktig. Der, yeah, er du god. Der er du god. Boys! Redemption. Ja. Så jeg tror det ble 2, jeg. Ja.
Men det er ikke nederst. Det er ikke nederst. Jeg er faktisk sammen med Nate, ja. Du er det? Ja, foran Fladseth. Ja, og Nate konsumerer mye fotball. Men gjør faen ikke Fladseth det også? Men, hva skjedde der? Det var søndag. Ja. Kava frokost, et eller annet kava, kavarier. Ja, ja, ok. Ja. Så han kom i dritings. Nei, han kom i, fin i formen. Ja, han kom i dugga. Ja. Og så ble han litt opptatt av å svare riktig, fremfor å gå videre. Aha. Ja, og det er det. Strategien her er jo bare å peise på. Ja, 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 ja. Men nei, altså, jeg synes det kunne jo blitt null. Get men det ble ikke det. For dette blir en episode med Rent Laken hvor mange kommer til å drive med hate-watching. Ja, men også så er det. Jeg fikk masse god respons på deg som gjest, ja, gøy, så folk da har gledet seg til å se deg. Ja, men så hyggelig. Og de, det er jo mange som assosierer deg med Morten Mygg. Mm. Er du lei av Morten Mygg? Nei, jeg føler ikke at jeg ikke kan være lei av han heller. Fordi nei, det er jo. Skal ikke glemme hvor du kommer fra. Så jeg faen ikke glemme hvor jeg kommer fra, altså. Det er gøy hvis Julie Stigen hadde et postnummer. For jeg skulle sagt sånn julekule for alltid. Eller sånn 0734 for alltid. Svingen. Det skal jeg finne ut av. Vi har et postnummer. Nei, men jeg kan jo ikke være lei av det. Nei. Men jeg blir jo glad når folk assosierer meg mer og mer for det jeg gjør i dag. Ja, den kan jeg backe, den ser jeg. At det er folk, flere enn folk nå, som ser på meg som komiker og som stand-up-komiker, yep. Og som anerkjenner det jeg gjør på TikTok, av de sketsjene jeg gjør der, så er det deilig at folk har den, ja, den siden også. Og nå at det har vært en pendel da jeg begynte med TikTok, så var det jo igjen, åpenbart for når man begynner, så er det jo ingen som forbinder meg med det. Bare masse julesvingen, yep. Og sakte men sikkert nå så er jo mindre og mindre julesvingen, men flere folk som er sånn, og jeg digger deg på, yes, TikTok, eller setter på stand-up-scenen og sånne ting også. Og det er jævlig hyggelig da, at jeg, da gjør jeg i hvert fall jobben min riktig. Ja. Da jobber vi oss et sted fremover. Og det er det. Det har jo også vært noen spørsmål om du ser på det selv. Ser du på Julie Svingen fortsatt? Eller? Ja, men ikke slavisk. Nei. Jeg ser ikke hver jul og følger med. Jeg ser en episode her og der. Ja. Jeg synes det er hyggelig å se det med folk. Ja. Men jeg er ikke sånn at jeg er så opptatt av å se på det. Nei, altså. Fordi jeg har sett alt før. Ja. Mange ganger. Men du drakk jo opp puta heller når du kom på skjermen. Du synes det er bare sånn, det er bare hyggelig. Jeg sier hold kjeft og se på, ja. Følg på det greia der, følg på det greia der. Det er bra gøy. Det er bra gøy, ja. Men det er fair den. That is acting, baby. That is acting. Og jeg, i tillegg til å grave på IMDb, ja, jeg har bare gravd masse, ja. Og jeg er nødt til å få svar på det her. Ok. Den her kommer du aldri i verden til å se komme. Fordi jeg har vært inne på proff.no. Ok. Ja. Du har vært inn på proff, ja. Ja, ja, ok. Og der står Henrik Schatved oppført med aksjeandeler i Kahoot AS. Du har 20 aksjeandeler i Kahoot AS. Har du forklaring på det her? Jeg var. Ok, da korona kom. Ja, det er en greie. Ja, nei, men da korona kom, så var det bare sånn, ok, jeg må ha noen interesser. Og alle begynte med sånn, jeg begynte med aksjer, ass. Ja. Og så er jeg sånn, ok, for faen begynner jeg nå da. Jeg begynte i panikk, lastet det Nordnet appen, ja, der i panikk, ja. Og så bare kjøpte jeg litt ting om dagen. Ja, for du har sånn en aksje i masse random greier. Ja, ja, ja. Og så jeg har ikke vært inne der og sjekket på mange på år, ja. Nei, vet du hva du har mest aksjer i? I følge proff.no. Åh, det er sikkert en av jævla billig. Jeg hadde jo i Flyr, vet du, for det i konkurs. Ja, ja, det så jeg også. Kahoot, jeg trodde at det var mest i det. Nei, du hadde 130 aksjer i Sulten AS. Ja, ja, men det har jeg fått. Det, ja, investerte jeg. Det husker jeg, men det gjorde jeg med vilje. Ja, ok, greit. Jeg hadde troa på. Da hadde du blitt litt mer investert. Nei, i investeringen. Jeg hadde litt troa. Å fy faen, det er sikkert mange sånne der aksjonørt som kommer til å si sånn, å fy faen, kjøpte han det, eller? Ja. Å fy faen, har dere ikke shorta det, eller? Nei, det er det. Å, jeg spør han om krypto. Ja. Jeg kan ingenting. Jeg kan fuckings ingenting. Jeg driver med trukket av måned i noen fond. Ja. Og så, for det er det Holger Kvartan har sagt. Helvete, irriterende. Jeg ser mange likestrekk i oss to. Ja. Fordi jeg gjør akkurat det samme. Ja, ja. Jeg er bare, det, altså, for meg, Holger Kvartan er min gud, altså. Ja, altså, men du, hvilken lag han holder med? Se for deg Kvartan nå. Mm. Mm. Hvilken klubb tror du han holder med? I England? Ja. Fortsatt i Premier League også. Ja, ok. Altså, han slår meg som Tottenham 4, da. Åh, oh, det er jo good shout. Mm. Men det er Aston Villa vi skal til. Aston Villa, ja. Jesus, Aston Villa. Ah, det er veldig nisje. Det er han med Solbakken. Men sånn dølt lag. Ja, det er sånn Solbakken. Ja. Nei, Aston Villa. Men igjen, de har jo vunnet Champions League, da. Ja, ja, så, nei, men jeg skal ha det. Nei, men ok. Nei, men så jeg har, det er økonomi,
delen min er at jeg hører på han, jeg. Ja. Og så bare lar jeg han styre. Ja. Og jeg vet at jeg sikkert burde vært mer interessert i det, men jeg klarer ikke. Men jeg tror det kommer året også, ja. Ja, og så klarer jeg ikke å være. Og det, gud, jeg merkte det. Det er et par ting jeg bare ikke har lyst til å uttale meg om på TikTok og sånne ting også. Og det er litt sånn, for jeg mener at det fyrer penger og økonomi, trening og livsstil, og mat i form av næring. Ikke for hvordan du lager mat. For det der, jeg er veldig interessert i å lage mat. Jeg vil si at jeg er på snittet. Jeg kaller ut her nå, jeg skal ikke kalle at jeg er god fotball knowledge, for det har jeg ikke. Men på snittet så er jeg bedre enn de fleste 24-åringer til å lage mat. Det tror jeg. Vet du, da er det utrolig ironisk med lookalike du har i, ja, i sekken. Ja, og det så sier seg, ja, for det, vi kan etablere det her. Jeg ligner på kokken i Ratatouille. Og når jeg har lengre hår og er litt sliten, så ligner jeg på han kokken i The Bear også. Så jeg ligner på to kokker. Ja, faen, det er sant. Ja, det er kokkene jeg ligner på. Litt, ja, jeg, litt Jamie. Nei, ja, jeg skal ikke strekke til Jamie Oliver. Ja, Jamie Oliver skal jeg ikke ha. Jeg tror bare, nå har vi kanskje litt hår. Ja, det er det. Men nei, det er to kokker jeg ligner på. Men jeg er jævlig interessert i matlaging. Ja. Jeg elsker å lage mat. Og det er derfor jeg blir jo min gode kompanjon her, som jeg jobber mye med, Oliver Bergstedt her, er om noe Norges dårligste kokk. Men jeg synes han har imponert litt, jeg. Med, men da er jeg livredd for hva faen du lager. Ja, men jeg, la meg bare si, ikke la meg koke. Nei. Men hvor stopper kunnskapen din, liksom? Nei, men det er jo... Hva kan du? Min sterkeste prestasjon noensinne er jo årets Farmen. Ja, ja, jeg, det er, og det skal være kudos for. Ja, men det, er, det gjorde jeg... Ja. Det var der, ja, det var bare, ok, vi bare gjør noe greier, vi. På feelingen. Ja, så jeg tror at... Men, jeg har potensiale, men jeg har også potensiale til å brenne ned kjøkken akkurat nå. Ja, nei, fordi, ja, ok, for da har jeg ikke noe å ta deg på. For du har jo åpenbart, du har jo slått hele Norges med Emilie Voe i matbøkken. Den er ikke dum, den er ikke dum. Og det er ikke det dumme å ha i sekken. Nei, den er ikke det, men jeg har fortsatt vondt, vondt over det faktum at jeg gjorde det. For det var uaktsomt. Tenk at hun dro inn og slo puta etterpå, ja. Fy til helvete. Om hun gjorde. Ja, fy faen. Og det skal vi få lov til. River seg håret, tapt håret. Men jeg er sånn, jævla randulle. Fy faen. Men jeg vil ha mais på alt jeg spiser. Jeg driter i sånne smakskombinasjoner. Jeg vil bare ha ting som jeg synes er godt. Selvfølgelig blir Og det er for tre poeng også. Det er det vi er i gang. Og jeg og jeg tror og der kan jeg, det er, matlagingen blir noen ganger litt min fotball da. Ja. Og da kan jeg bli litt sånn forbannet når folk bare ikke bryr seg. Ja. Men jeg lar men da skal jeg, nå skal jeg fyre deg opp. Ja. Fyr meg opp. Jeg mener at eller skal vi også se om vi er enige. Jeg mener at et måltid uten saus er et måltid uten mening. Først jeg mente at du sier saus. Saus, ja. Saus. Ja, jeg ville sagt saus eller savs. Ja, men saus. Men du hadde saus. Men altså, et måltid uten saus er et måltid uten mening. Yep. Ja, det kommer jo jævlig an på da. På samme måte som en brødskive uten smør er en brødskive uten mening. Nei, hvis jeg har et smørepålegg, da driter jeg smøret. Nei, men du kjører dobbeltdekke med smør og nougatti. Jeg spiser jo for eksempel gjerne at, at nougatti er liksom grunnpålegget ditt. Nei, jeg har ikke spist nougatti på flere år, ja. Ok, du bare lå og følte pannebrasken. Ja, den gjorde det. Hva finner jeg hvis jeg åpner skapet ditt? Nei, men det er bare å sjekke. Jeg kan gjøre det. Noen mugne brød og... Ja. Det er veldig lite. Det er fair. Men... nei, altså, i ting at det jeg bare blir forbannet på, det er bare folk som... folk som bare ikke bryr seg om hva de putter i kjeften. For det er mat, det er så jævlig stor del av dagen. De som bare spiser for fuel. Som er sånn, guilty! Ja, de som er sånn, jeg har et sultbehov, hvordan dekker jeg det? Mat, hva vil jeg ha? Bare mat, gi mat. Meg bare mat 100%. Og vi er sånn, ja. Jeg hadde en, la oss si, enveis diskusjon med Jonas Lehaug. Hva angår om man hadde vært villig til å ta en matpille dersom den var tilgjengelig. Jeg hadde slukt den pilla. Det er så trist, det er så nitrist, Sander. Det er bare sånn, mat for meg, det er digg hvis du skal dra på en restaurant eller noe. Men utover det, bare fjol, jeg må ha det. Fy faen, det er så trist å høre på. Men sånn blir du ikke glad av god mat da? Nei. Fy faen. Jeg blir glad av tre poeng, jeg. Fy faen. Nei, men ref din fotball, sier jeg. Ref din da matinteresse. Er liksom kulinarisk det du hadde likt å utfordre deg på TV-skjermen først da? Nei, kanskje ikke kulinarisk, men kokkeskolen fikk jeg tenning på. Ja, stemmer. Ja, for lov til å lære av Eivind Hellstrøm. Ja, men, fordi fuck Kjartan Kjelde da. Ja, men
Men sekundene nå begynner den fuck-you-lista å bli lang. Jon Ranes, Kjelde, Ole Bergseth og Jon Nesbø. Og Jon Nesbø, selvfølgelig. Jeg har mange flere også. Nei, men jeg sier det her. Hvis Arne Brimi lager sin versjon av kokkeskolen, da skal jeg være med. Den skal jeg være med på. Okay. Det er ingenting mer jeg vil enn å lære å lage mat av Arne Brimi. Kan ikke det være TV-konsept i seg selv også? Det trenger ikke være en reality. Jeg vil reise med han. Eivind dro med Truls. Arne Brimi, ta meg med. Tror du dere hadde bonda? Hva hadde dere bonda over? Matglede. Ja, og han virker som en jævla fin fyr. Han gjør det. Men jeg sliter litt. Sånn, jeg liker veldig godt å høre på Arne Brimi med subtitles. Ja, du må jo, han er vanskelig å forstå noen ganger. Fordi det blir så jævlig lavt. Jeg føler Arne Brimi er sånn jeg føler det er sånn amerikanere tror at alle nordmenn er. Ja, han er en men utrolig bra å dra inn amerikanere der. Fordi jeg takler ikke amerikanere sånn sett så. Nei, jeg er helt enig. Fuck amerikanere, Ja, nå tar vi hele landet. Fuck USA. Det var det jeg tenkte på. Det er jo en av mine absolutt favorittkomikere, er jo Jørnis Josef. Og han er jo også fotball Tottenham Foothead også, Tottenham, Nærmer seg det. Han, og da jeg på en måte, jeg har innsett nå hvor dyktig han har vært lenge. Da jeg tenkte på at vi hadde han da jeg gikk på Stabæk videregående, så hadde vi han i den kulturelle skolesekken. Da gjorde han stand-up i en gymsal klokka 10 på Stabæk videregående skole. Og gjorde det så jævlig bra. Ja, det er sterkt. Det er så imponerende. Fy faen, det er imponerende. Vi satt på gulvet på matter det, og han gikk på og gjorde det så. Var det ungdomsskole du sa? Eller? Nei, videregående. Og det er enda mer imponerende. Folk er dritdømmende. Folk er så støgge i trynet. Og han, altså, han gjorde en sånn fantastisk liksom sånn forholdene tillagt liksom. Det beste han kunne gjort det. Fy faen så bra det var. Hvordan satt du der da? Var du hype man? Nei, for da hadde jeg ikke begynt liksom interessen min for å stand-up på humor og sånt da. Men jeg husker at jeg syntes det var jævlig gøy. Og jeg tenkte på bare sånn, fy faen. Men var det en liten sånn spark som åpnet opp kanskje da? Jeg tror alltid den der entertainer-sparken var der da. Og sånn diggen der. Men var hva var switchen på stand-up da? Liksom, nå var det du skjønte sånn, ok, det her har jeg lyst til å prøve. Vet du hva, det var jeg ble dumpa. Det var det sommeren, det gikk på, ja. Nei, men sommeren 22 ble dumpa. Flyttet tilbake til Oslo. Etter 2 år i Trondheim har studert der. Skulle begynne på siste året på BI. Og så var vi jeg og en god kompis, jeg og to gode kompiser var på latter. Og så på blant annet Jonas Støme. Og da, for en connection her, fetteren til Jonna, og for så vidt også fetteren til Frida Månum, er min beste kompis. Så fetteren til Jonna er også fetteren til Frida Månum. Han har egentlig formet hele livet ditt da. Ja. Nei, men han, vi var på så på latter med dame Jonna. Og så satt vi og tok et par øl etterpå. Med Jonna og jeg tror Ole So var der og et par andre. Og så ble det jo mange øl. Og så tror jeg det kom ut den der, jeg tenkte å prøve stand-up, ja. Og da er det den der, ja, det har vi hørt før. Jesus fucking Christ, det har vi hørt før. Men da fikk jeg nummeret til Joakim Skage, som er en av de som driver Reise Komikerklubb. Og i en fylletåke på vei hjem da, så sendte jeg mail eller melding, jeg husker ikke helt det. Og så uka etterpå så var jeg påmeldt på stand-up-kurs. Det var såpass. Så det var fylletekst melding for å bli med på det kurset. Og det var ikke noen sånn planlegg sending 0800? Nei. Det sendte jeg sikkert i 2-3 drager. Ja. Men det er den beste fyllemeldingen jeg har sendt. Ja. Sånn sett. Og jeg tror han verdsatte også det å få den såpass sent, ja. For da skjønte han nok ikke at han her har blitt rekruttert. Ja, han rekruttert. Nå har vi sendt han inn der. Enda en hvit mann får lyst til å begynne med stand-up. Vi har ikke nok av de. Nei, men det var sånn sett en jævla kul fylla tekst. Og det var ikke... Det var nesten sånn love at first sight også, altså. Ja. Synes det var jævlig gøy. Men liker du best å jobbe etter materialet som du har kvernet godt på, eller impro og den veien? Nesten 50-50. Ja, det er det, ja. Ja, jeg elsker å jobbe ut tekst på scenen. Ja. Ha et premiss bare, noe som jeg synes er gøy, å finne det morsomme i det, mens jeg jobber. Men jeg er veldig glad i å jobbe ut liksom tight tekst også. Ja. Noe jeg er liksom, dette er jeg jævlig fornøyd med. Teste det, forhåpentligvis da får god respons, og være sånn, ok, da var det bra. Yes. Ja. På samme måte som Erling Braut Haaland er best på avslutningsaspektet med fotball. Jeg er nok en slags Erling Braut Haaland da. Du er det, ja. På punchline så er det som er din... Tenk å kalle seg det, ja. Fy faen, så det er... Der har vi det. Henrik Schatvedt er da... Norges komikers miljø svar på Erling Braut Haaland. Og teknisk briljant Martin Ødegaard, hvem er det da? Er det Berrum kanskje da? Eller? Jeg skal ikke, vet du, nå er jeg redd for å prate. Jeg merker at du kneit er det samme da. Nei, men hva ser du på som din styrke?
innenfor... Det er på ekte min styrke. Og jeg er nok jeg har noe god komisk timing. Ja. Jeg er nok flink på å se når ting er gøy. Ja. Og dra ut det som er gøy. Så timingmessig er jeg nok god. Og så kommer jeg jo fra litt sånn parodi og utspilling. Og jeg er jo ikke vitsesterk. Jeg har svært få vitser. Jeg bare forteller og styrer på og koser ja. Med det med, og er mye historier og ulike settinger og sånne ting også. Og det er jo en form for stand-up også. Og så har du de som er veldig vitsesterke. De som har liksom, fy fader, det er perfekt lagt opp set og punch og sånne ting også. Jeg fucking admire de som får til det. Men jeg har nok holdt meg mer i det der fortellerlandskapet og koset meg med det, storytelling og ja, den biten der. Men altså, utforsker alt på en måte. Det er jo, man prøver jo alle. Ja, jeg synes det er jævlig imponerende, altså. Ja. Det er, for det, man har jo sett at det er flere som prøver å oppsøke komikeryrket nå i det siste. Ja. Kukke falt meg, altså. jeg liker å freestyle for et publikum som jeg bare ser er tall der og da på en livestream. Ja, ja. Men øyeblikket, det er masse folk som jeg skal imponere. Ja. Hasta la vista. Men det er det der med også, og jeg synes det som er så fint med stand-up på, er at det er et maraton, og det er ikke en spurt. Ja. Det skal være drittungt i starten. Du skal gå på brune pubber på Grünerløkka og bombe og gjøre det dritdårlig. Mm. Det skal bli bedre å stå i det og holde på. Den reisen der synes jeg er konge. Og jeg er så vidt i gang. Jeg er ikke en god stand-up-komiker nå. Nei, det er det. Jeg jobber meg oppover. Men jeg er jo det å liksom jobbe med det og, du nyter reisen, ikke destinasjonen. Og jeg er klart at jeg er fornøyd med den progresjonen man har nå. Og man får lov til å jobbe med det fulltid. Men det er fordi man bare legger innsats inn og jobber med det. Og så skal man holde på med det her i mange år. Ja, ja. Et jævlig god tid. Faen så god tid. Vi har god tid. De aller fleste komikerne jeg kjenner, ja. Dere har så mye greier som ja. Skjer hele jævla tida. Det er, og Oslo koker altså når det kommer til stand-up og impro. Ja. Det er mulig å se stand-up hver dag, mandag til søndag. Så er det sånn. Ja, det tror jeg på. Ja, det er det. Det ja. Er klink. Det er mulig å se stand-up hver eneste dag. Kom med den beste setlisten, holdt jeg på å si. Hvor skal man dra på en mandag til lørdag? Ja, det varierer selvfølgelig da. Ja. Jeg kan gi noen shouts nå. Ja. Finn frem blokka. Yes. Siste mandag i måneden så er det et jævla hyggelig show på Art Bar på Carl Berner. Okay. Som er en sånn nabolagspub. Det er kjempegøy. Liten plass, vær tidlig. Tirsdager, da, hvis ikke jeg tar helt feil, så, altså, latter har jo, står jo for mye av det, for de har jo klubb fra tirsdag til lørdag, tror jeg, hvis jeg tar helt feil. Så der er det jo show hele tiden. Men tirsdager også, så smeller det jo på, nå husker jeg ikke helt, men det er mange steder som har på tirsdager. Onsdager, også datteren til Hagen begynner da. Der er prøverøret. Jævla gøy å komme og se, hvor vi ikke tester nye vitser. Torsdager, så er det Josefines Vertshus klubbkveld der. I tillegg til masse andre mindre klubber som du har på BD57 på Grünerløkka. Der er det show hver torsdag. Du har, ja, det er masse greier også. Du er ikke alkoholiker? Nei, ikke. Nei, du er ikke det? Nei, men jeg tror seriøst at jeg drikker mindre nå enn det jeg gjorde før jeg begynte å stå stand-up. Ok. Ja, for jeg blir jævlig bevisst på inntaket. Ja, ok. For det er så jævlig, og det er selvfølgelig mange som har, og jeg har god balanse på det. Jeg liker å ta noen pils, og jeg liker å kose meg med det. Men jeg drikker aldri før jeg står. Nei. Da blir jeg slapp på scenen, da blir jeg ikke sharp. Og jeg drikker som regel ikke etter jeg har stått heller, hvis ikke jeg skal noe. Okay. Hvis ikke jeg skal, hvis det er fredag eller lørdag, og jeg skal i en bursdag, eller det blir en kveld, og jeg har noen venner som står og ser på, da drar jeg, liksom, da tar jeg noe enten alkoholfritt pils, eller så drikker jeg vann. Ja, det er imponerende. Og så drar jeg hjem. Ja. Men det er bare fordi jeg orker ikke at det skal skli ut så jævlig. Nei, for det er det de fort kan gjøre. Det kan skli ut også. Og så er det noen som har kontroll på utsklidingen sin. Og det er jo, for da har du jo klart det da, på en måte. Men det er veldig deilig å bare være litt trygg i den sfæren sin. Mm. Mm. Hvertfall når du gjør det mye. Ja, altså, det er jo det å balansere livet og jobb. Og det er fort gjort at kan bli litt vanskelig i det miljøet der. Mm. 100%. Også bare sånn, generelt hvis du er freelance, du kjenner sikkert på det da. Det var jo sånn, det er jo mange dager du ikke har noe i teorien du må. Ja, ja. Stort sett hver dag. Folk er sånn, hvordan? Ja. Hvordan har de jobb? Hvordan, det bare ruller og går. Ja, hvordan går det rundt her? Utrolig rart, hvordan ja. Plutselig går en krone inn på konto, og så bare ja. En til, og så bare, jeg skjønner ikke.
Å fy faen. Nei, det er at man har liksom, i teorien så er det veldig sjeldent noen som stopper deg fra å bli med ut og ta den ølen, og som blir til 10 øl på en onsdag. Fordi du trenger ikke å gjøre noe på torsdag. Nei. Men jeg har bare funnet ut at jeg trives mye bedre når jeg har de trygge rammene, hvor jeg setter meg selv at jeg skal opp og gjøre ting og sånt, for da blir det tightere. Og det er også litt den der maraton, ikke sprint, at du skal holde på med det lenge, ikke bli sliten. Ja. Og nå har jeg vært, apropos maraton, vært så dum og takk ja til å bli med og gå vaserloppet som pappa. Du skal det, du, ja. I 2025. Jagu. Ja. Er det 90 også, kilometer på ski, da. Fytti helvete. 90 kilometer. Er det også derfor du tenker at kondisjon på fotballbanen kan spille bra inn? Ja, absolutt. Men det, ja, 100%. Men også bare det at det er, altså det går på meg nå. Vet at han har satt, ja, altså det er en sånn ting jeg gjør for først og fremst av faren min, som har lyst til å gjøre det med meg i mange, mange år. Men nå er liksom, det er betalt og bestilt, altså. Jeg skal, da er det bare å fullsende, da. Jeg skal til Sverige og gå 90 kilometer på ski. Nei takk. Ja, det er, jeg så det. Og det er nesten, og jeg er glad i å gå på langrenn, altså, men det er faen meg nærme nei takk hos meg også. Ja, det der, den hører seg ut. Ja, fy faen. Og det jeg gjør nå, det er å bla opp mobilen min, fordi jeg, vi har jo skravlet. Ja, faen, det er hyggelig der. Det er jævla hyggelig. Og tingen her er at jeg sendte en challenge til Kasper Wikstad, som var på den siste gang. Nå har man ikke hørt han skrevle, men han er jo i bua på Etihad nå. Ja. Og jeg ser at det koker i innboksen. Du har fun fact om Kasper Wikstad. Kasper Wikstad sa rent laken i kampen mellom City og Arsenal. Hva synes du? Jeg vet ikke når han sa det, Daniel. Ja. Vi har pratet hele tiden. Wikstad fikk inn rent laken på City og Arsenal. Det er så stort. Ja, det er stort. Når fikk han det inn? Ja, for faen, du må få timeren der. Her må vi få en timer. Det er 18.09, så det vil si at det kom ganske tidlig. Jeg tror det kom i første omgangen. Fun fact om Kasper Wikstad. 37 minutter inn, så kom den. Minitter. Ja. Kasper Wikstad spilte en bitte liten rolle i Julesvingen. Det nevnte han, ja. At han kjente mora til Oscar Bob. Det var den han dro på med, da. Han gikk inn på, kiosken til Biggen Brus og Bensin og kjøpte noe greier. Så han var statist der også? Han var statist, ja. Kanskje han har ikke hatt like stor skuespillerkarriere som Henrik Schatfeldt. Men jeg tror han har hatt flere statistroller. Ja, men jeg har jo gjort mye statistgreier, jeg også. Ja, ok. Fordi du var også i den nye til Nicolai Ram. Men da var jeg aktiv statist. Ok, greit. Jeg var nummer unna å ha rolle. Var i alle dager en aktiv statist? Det høres ut som replikker, det. Replikker. Ja, ok, greit. Ikke bakgrunnen. Jeg var også statist i da begynte jeg nok å snuse på humormiljøet var litt gøy. Jeg var statist i Jørnes sin serie Kasko. Ja. Ja, var også statist der. Der var jeg også teknisk sett statist. Hvor var du det? Varrommet som jeg hadde på TV2 for et par år siden. Ja, ja. Rullet i bakgrunnen det. Å, fy faen. Jeg satt og så på det og bare ja. Da var han med også. Ja, for faen. Så teknisk statist, ja, teknisk statist. Nå er vi på 37 minutter, som det ryktes at han sa det. Okay. Nå skal jeg bare dra opp lyden her, så får vi høre. Selvfølgelig får du på. Dette er jo enormt. Nå er jeg spent. Jobb videre på den, Kasper. Rent laken! Der er vi, Kasper! Fantastisk, Kasper! Ja, det er stort. Han fikk smetta inn rent laken i beste sendetid. Det er klart det er stort. Fy faen, det er stort. Shoutout til Kasper Wikestad. Det er klart det er stort. Ja. Nei, fy faen, det er så gøy. Jeg hadde trua på han. Men at han skulle gjøre det liksom bare på et helt random tidspunkt i kampen. Ja. Det er massivt. Ja, det er enormt, altså. Fy faen, det er så gøy. Oi. Det var viktig å sjekke det. Ja. Og så må jeg også dra opp. Jeg har gravd godt på det, vet du. Ja, du graver. Jeg var inne på Twitter, også kalt X nå om dagen. Ja. Vet du hva? Det er nok en stund siden du var der. Jesus fucking Christ. Lenge siden jeg var på Twitter. Fordi du hadde kun én republisering, en såkalt retweet. Ja. Det var jo Lidus Svinger relatert. Men jeg gikk inn på forbannet nice til sist, Henrik. Likeklikk, jeg. Ja, ok. Og der, vet du hva det siste innlegget du har likt på Twitter? Vet du hva det er? Noe Bieber-geier. Nei, men det var mye Bieber også, ja. Ja, mye Bieber. Jeg var et blod Bieber-fan back in the days. Cut for Bieber på deg også? Nei, ikke cut, kanskje punch. Men det var i hvert fall
en veldig kjent amerikansk profil. Ja. Ved navn Logan Paul. Oi, som hadde lagt ut: "Yo, if I had a merch line, would y'all rock it?" Det er det siste du har likt. Ja. Jeg har faktisk Maverick merch hjemme til 2000 kroner. Men jeg kunne sett for meg liksom sånn, for ja, vi var, jeg var liksom skapfan av Logan Paul back in days. Jeg var åpen fan, jeg, til man måtte være skapfan. Ja, etter Japan. Yes. Japan Gate. Yes. Nei, ok, fy faen. Nei, og jeg så jævlig mye på de vloggene. Ja. Ja, jeg fulgte med mye liksom. Ja, men jeg synes jo det var revolusjonerende content på mange måter, ja. Det var kjemperevolusjonerende, ja. Og det var dritbra. Og jeg skal liksom, nå er det jo mange år siden dette Japan Gate skjedde, og vi kan puste litt på magen igjen. Yes. Men jeg synes, ja, det mener jeg, jeg falta litt rundt dette boksegreiene, og da synes jeg var litt klein. Ja. Men frem til det, mye bra greier, altså. Ja, ja, ja. Det var spennende å se på, faen, så mye bra greier. Han er jo en som ikke slo seg til ro med en suksess. Han, nei. Han jobber seg videre stadig. Og det skal jeg, en av, om liksom, i toppsiktet av liksom de beste content creatorene vi har hatt. Ja. Altså, så nå snakker jeg som om han er død. Ja. Men han er, rest in peace, brother. Gamle Logan Paul er død. Ja, eller er han død? Ja. Men den var jævla bra. Ja. Hva faen så bra det var. Så jeg står for det, like. Ja, det er det. Du I would rock the merch line. Logan, notice me. Ja, Henrik Schatved er rett og slett en Maverick, han. Jeg var, ja. Ex-Maverick. Ja, ex-Maverick. Post-Maverick. Men er ikke det greia med Mavericks, da? De gjenoppstår. Mm. Nei, ja. Det er faen meg Phoenix, det. Ja, det er det du gjør. Ja, Rising like a Phoenix. Helvete. Mm. Det var nesten om. Ja, X eller Twitter har jeg ikke vært på lenge, ass. Men jeg hadde en periode der hvor jeg var jo blue Bieber-fan fra liksom typ 2000 og fra han slapp debutsingel One Time til, ja, okay. Han var Bieber knowledge min er enorm. Ja, men var du Bieber inn i Oslo her og titta på? Jeg var på operan alene. Var du også der? Jeg var på operan under alene. Under Bieber incident. Ja. Sorry, jeg anerkjente ikke det stort nok. Du dro alene. Jeg dro alene på operan i en alder av 12 år. Men var det også litt fordi, jo, jeg fikk ikke lov, vel. Men var det litt sånn for å titta på tjejer? Jeg skulle ønske at det var faktum. Men du ville bare se på Bibelen. Det var bare at jeg var så jævlig fan. Men det hyller jeg. Ja, jeg var bare så jævlig fan. Og da var det ikke noe kult å være gutt og synes Bieber var fet heller. Nei, det var kult. Du har ikke motsetning. Ja. Du måtte jo holde kjeft om det. Ja, det er det. Jeg var i 2012, så var jeg i USA med familien. Mhm. Og da pika meg Bieber-fase. Jep. Da var det helt spinnvirtig som den interessen min. Og jeg kjøpte sånne Supra-shoes med vinger og dro hjem til Oslo med. Jeg kjøpte hettegenser vest. Kjørte Bieber-lyggen også? Nei, for da hadde han begynt å få sånn pink size. Ja, ok, greit. Opp der, sko med vinger, ja. Hettegenser vest. Og jeg tenkte, når landet jeg på norsk jord, tenkte jeg, han klarte, hvorfor ikke jeg? Du har ikke noe jantelov, dere, da. Det liker jeg. Nei, jeg hadde jo vært faen meg 4 uker i USA. Jeg var jo helt klar for å kjøre Hollywood og fullt Bieber nå, jeg. Ja. Ja. Og da var det liksom musikkinteressen og Bieber-interessen min pika samtidig. Så var jeg bare sånn, faen, gi meg et år, da. Og jeg skal bli Norges Isak Helge. Det kunne gått veldig mange veier med deg, tenker jeg nå. Ja. Men jeg føler det er bra at det landet her nå, for da har jeg så mye å gjøre enn her. Ja, men godt poeng. Ja, ja, ja. Du har mye materiale å jobbe utifra. Mye materiale å jobbe utifra. Mm. I forhold til stand-up-miljø og sånt, er det noen som du jobbet med, og så gikk det opp for deg liksom sånn, oi, faen, nå jobber jeg faktisk med en som jeg har konsumert veldig mye materiale av, og liksom... Ja, det er i hvert fall sånn at man står sammen. Ja, for jeg føler liksom det, ja, ja, i forhold til komikmiljøet da, sånn, med fotball, plutselig så går liksom til Real Madrid, og plutselig så blir byttet inn for Cristiano Ronaldo, ja, ja, ja. Den er jo åpenbart veldig langt unna, ja. Men i komikmiljøet så mener jeg sånn, det er så kjapt fra du begynner til du plutselig kan jobbe med deg heltene dine da. Ja, ja, og det å bare liksom bli liksom sett av de, ja, ja, 100%, ja. Man får den der, fordi det er så lite stand-up-miljø. Jeg er jo kjempelite, så man treffer jo ofte på folk, og så blir man venn med folk, og man står sammen og sånne ting også. Og noen som liksom alltid har vært liksom tre stykker som jeg har sett veldig, veldig opp til, både stand-up og ting de har gjort sammen på radio og sånt også, og det har vært Jørnis, Martin og Henrik. Yep. Altid fra, jeg var med fra Terningkast 3 da de hadde den podcasten, så ble det Karakter og Dynga. Alt de har gjort, bare elsket det. Mm. Og det nå liksom har blitt liksom litt kjent med de, og har stått med de, og liksom, denne delen her er bare helt sånn, helt surrealistisk for meg å tenke på. Ja. Og ja, bare masse sånn der. Og det er så teit den der man henger seg opp i den der
Første gang man blir, liksom, man blir følt på Instagram av folk som man liksom har sett opp. Ja, men man blir man helt sånn det, ja. Man blir helt sånn, å fy til helvete. Espen Ekko begynte å følge meg på Instagram. Jeg har fått ta baklengssalto, jeg kan ikke baklengssalto liksom. Jeg så spilte ikke du film med han, serie? Nei, han var vel det var vel Sif. Og det er ikke derfor altså, men jeg vet ikke hvorfor, for vi har aldri møttes i voksen alder. Nei. Men jeg bare så han begynte å følge, da var jeg sånn, ja. I satan. Nei, men han, den, det var en gang et eventyr, ja. Den var vel det Seafood som produserte. Ok, sånn, som er hans selskap. Ja, da henger jeg med, Nei, så det er sånn, man blir veldig sånn, man blir veldig sånn tatt på senga og sånn, litt sånn klypt av armen når man begynner å tenke på hvem man omgås med, ja. Og det er folk du liksom har sett så jævlig opp til. Ja, for, det, for å putte den i kontekst, så var det mamma som ringte meg for 5 år siden eller noe, ja. Og da hadde du hørt Espen Ekpo si, åh, han er jævlig randulle. Ja. Ja. Fordi kidden ikke hadde headset, og sitter og sett på videoene. Så jeg tror Espen Ekpo kanskje gikk til anskaffelse av headset for ikke å høre meg snakke. På grunn av deg. Jeg har ikke blitt hittet med follow. Ja. Ja, men det var sikkert sånn for deg, og du begynte, hvor lenge har du holdt på med det, i det offentlige øyet med da? Ja, i det offentlige øyet så har jeg holdt på lenge. Men ja. På norsk marked, holdt jeg på å si, så har jeg holdt på i, ja, skal vi si 8 år, ja. Der jeg liksom har drivet og menget meg litt med de som også produserer, ja. Da. Og løpet av 8 år, du må ha mange sånne realistiske, ja, ja. Ting, det er bare sånn, hva driver jeg med? Sånn som Dennis, utrolig sykt at liksom, nå jobber vi sammen. For i starten så var det var Prebz og Dennis, og det var liksom de man måtte strekke seg etter. Så det er sånn, nei, det er sykt hvordan ting går seg til. Ja, det er faen meg noe med det. Vi møttes jo sist i en kontekst der også Bahareh Viken var med. Ja, ja. Bahareh Viken har stilt et spørsmål. Okay. Og vi skal tilbake igjen til Morten Mygg. Ja, okay. For hvilken klubb tror du Morten Mygg hadde holdt med? Spør Bahareh. Jeg synes han, det oser faen meg Liverpool. Det var et spørsmål. Ja, men det oser Liverpool. Jeg synes det var, men det er det. Jeg synes det var et gøy spørsmål. Ja, det var et gøy spørsmål. Men det er men nerd, 100%. Ja, nerd og gøy spørsmål, yes. Bahareh. Ok, hvilken klubb hadde Morten Mygg holdt med? Han er basic. Ja, han er en basic bitch, altså. Det, ja, altså, det er jo Liverpool eller United, da. Den her må vi. Og det her kan jo bli 1-0. Nei! Å, i satan. Men nå er det vannet av matta. Nå skriver jo gutta som bare det. Ja, men hvis jeg blir kontering, da. Nei, det, nei, det er rolig, det er Liverpool eller United, er det vi lenger? Liverpool eller United. Men det har vært gøy hvis han vokste opp til å bli en sånn fyr som skulle være annerledes også, sånn, nei, jeg er Wolves-fan. Ja, men jeg er litt sånn skap-Wolves-fan. Og du er det? Så jeg kan også se Wolves igjen. Ja. Men det gøyeste hadde vært en fotballhooligan. Ja. at Morten Mygg blir helt Millwall. Ja. Fucking cunt, ja, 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 ja. At han står der, ja. Flytta til England, ja. Rett fra svingen til Liverpool. Han var litt kødden, så jeg kan se det for meg, ja. Nei, men det er kanskje, ja, vi går for United til Liverpool da. Ja, ja. Hva annet har vi? Vi kom aldri inn på hvor nøyaktig god du var. Spilte du i noe høyere divisjon, eller var det bare aldersbestemt? Nei, da første eliteuttaket kom, ja. Da Stabæk, og Stabæk er jo en klubb som har produsert masse gode talenter, yes. Det er jo mange som har vært i Stabæk som jeg har sikkert sparket litt ball med, som har blitt jævlig gode. Og det er for eksempel Tobias Børkeie, yep. Og så har jeg vært i samme liksom, da var han Hugo Vettlesen og den gjengen der. Ja, og, men han er et år yngre. Ja, etter to år yngre. Men jeg ble aldri noen god at jeg liksom, fordi som kompetvinnen som ble gode, de spilte jo med Emil Boen, og de spilte med Kristian Torslet etter hvert, og de spilte med den samlingen med folk der. Det ble aldri jeg noen god nok til da. Nei, det var det første eliteuttaket. Da jeg var, da vi var sånn 11, 12, begynner tidlig. Kom ikke med videre der. Da var jeg bare sånn, ok, men da er nivået mitt satt. Da tenkte jeg, da i 11-12 års alder, så er jeg sånn, men nå kommer ikke jeg til å bli god. Nei. Men du spilte kun for Stabæk? Ja, nei, jeg hadde en liten periode innom Snare, ja. Ja, ok. Ja, så for det var et bedre breddetilbud. For det jeg kunne se for meg også, det er liksom sånn der, ok, nå har jeg vennekrets i Stabæk, da driter jeg bare i det da. Det ble for hardt. Ja, ja. Nei, men det, jeg koser meg. Jeg hadde jævlig gøy med breddeidrett. Ja, ok. Breddefotball. Og jeg var jo, nå ligger brevet nede der, altså. Bare stay down, boy. Ja, stay down, boy. Vondt i huden. Au. Ja.
Nå er kanskje det så faktisk ut som at han fikk jævlig vondt. Ja, nå er kanskje den ponytailen er litt for stram. Men det er jo det, det sånn, hvis man skal inn på verste øyeblikk som Arsenal-supporter, et som er ganske høyt oppe er i fjor, når den kampen her ble spilt. Da var det, jeg tror stillingen var 3-1, ja. Så drar Brauten ut ponytailen, ja. Flagrer, går rett opp og skårer. Å fy faen. Det er sånn, det er ikke ofte jeg blir sånn skikkelig provosert, men da, da ja. Og det var noe med sånn Støgg ting å gjøre. Fuck deg, Erling. Støgg ting å gjøre. Nei, og noe sånn som jeg spilte jo også på jeg ble med på Norsk Fotballakademi, noe som heter NFA. Okay. Som er faktisk helt interessert, for det var en satsning de begynte med i Oslo og Bærum og området. Hadde treninger på Haslum og Gjønnesalen i Bærum. Og det var startet en franskmann som heter Thierry Kopp og Terje Lybekk, som skulle være en satsning for unge folk å begynne å satse fotball før satsningen egentlig begynte. Oi. Jævlig tidlig opplegg, altså. Var aldri noe god da heller. Men da var en av trenerne på NFA og den dårlige gruppa, ja. Det var Eirik Vattum. Okay. Som er Jens i Hvite gutter, som var fotballtreneren min. Og ja, det er fucka tur her, ja. Og så spoler vi frem til i dag. Nå er begge vi også i et management som heter Fenomen. Og vi møttes da igjen da på en sånn der påskeøl da, ja. Og blant de profilene som var signert på management der. Og begynte å bare snakke om sånn, fy faen, vi har jo hatt masse med han. Han har vært coach med. Ja, ja. Ja, Jens og Hvite gutter har vært coach med. Og så satt dere der i armkroken, ja, ja, ja. Du vet hverandre, og bare, ja, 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 fy faen. Og han bare tenkte på oss, og så bare, jeg husker han også husket, han var sånn, men du var aldri noe, du ble aldri god, nei. Du. Og så sånn, nei, jeg ble aldri god. Jeg ser på meg tonefallet det blir sagt i også. At han er liksom småusikker på det. Du måtte bare så forsikre seg. Du må dobbeltsikre at du ble aldri, ja. Du ble aldri god, du. Nei, jeg ble aldri god, ble aldri god. Full god. Circle moment igjen. Ja, ja, ja. Sånn, ja, for du var sånn med Frida Måne, ja. Med Børke, sånn. Ja, hva med de? Ja, for de ble gode, ja. Ja, jeg ble ikke god. Jeg ble klovn. Men der det, følger du egentlig mer med på kvinnesiden til Arsenal da? Ja, for grunnen at jeg får mye gjennom Frida. Ja. Som er dritgøy. Og jeg synes det var det som var så kult da vi var i, vi var jo, ja, det var jo i mars i fjor da. Vi så både Arsenal Bournemouth og Arsenal Chelsea finalen for damene der. Yep. Og bare det å se liksom sånn, vi har vokst opp med hun og spilt med henne til liksom de begynte å skille på gutt og jentelag og sånne ting. Og bare se liksom, fy faen så god hun er liksom. Ja, ja. Fy faen, det er sånn. Og hun er ikke bare i staben til Arsenal, liksom. Hun er en av de faktisk beste der. Ja, og det gikk og jævlig fort også. Ja, ja, ja. Jeg husker, det var vel fjorsesongen, når hun liksom fikk innopp hver kamp, ja. Så skårte hun faen meg hver kamp også. Ja, ja. Jeg tror hun hadde sånn 4 eller 5 kamp på rad, der hun kom inn fra benken, enorm, og så skårer hun hver gang. Og det er noe vakkert med det, både av hun og Ødegård. Ja, ja, ja. Nei, det er, faen kjære det. Dere ser det ikke, men jeg har Ødda på ryggen. Ja, det er det. Ja. Nei, så det var, jeg synes det er jævlig gøy å følge med på henne, ja. Og jeg gikk jo på ungdomsskolen med Tobias Børkei. Jeg synes det er gøy å se på han og se hva han får til, og synes han er. Så du er litt mer sånn backen i forhold til din fotballinteresse? Ja, jeg backer folk, jeg. Ja. Jeg har det i ryggen. Driter i ballen, driter. Så lenge gutta mine og damene folk, mine gjør det bra. Så lenge folk har det bra. Ja, ja, ja. Og så går det mer bort til London. Og som folk har sett i dag også, koser meg å se på. Men jeg synes det er hyggelig å gjøre det i en setting hvor det er, kan ta seg en øl, eller man kan prate og bare se på for hyggens skyld. Men det synes jeg det er et ganske overlukt aspekt ved fotball. Det er det, for det er undervurdert, ja. Fordi man skal bare, der skal være så jævla mye. Ja, og det skal være så jævla mye sånn, det er en runkering om hvem som kan mest, ja. Faen altså, jeg er full circle øyeblikk igjen, ja. Ta dere sammen! Det er en som holder på sånn. Det blir så jævlig slitsomt. Men jeg vil bare sitte og se på, det blir quizza, ja. Annet enn det der, for det var jo delt opp. Jeg måtte kjøre det. Men det er at du skal liksom bare sånn der. Men det, er jo, det har vært en intern vits i min vennegjeng, ja. En god kompisgjeng hjemmefra, som jeg har hatt sin barneskole. Og de synes det er veldig gøy å ha meg med på fotballsettinger. Fordi så bare sånn der, vet du hva, lattligøre, sånn, ja, vet du, ja. Hva han heter, eller? Og så er jeg sånn, jævla nerd, selvfølgelig vet jeg hva han heter. Ja, og jeg synes det er jævla gøy da. Men jeg kan kjenne meg igjen i det. Men jeg er nok selvbevisst også når jeg blir sånn. At jeg liksom sånn, bare drar litt ekstra på det eneste, for å være en parodi på meg selv, basically, ja. Men hvilke andre ting er det man er sånn i verden, hvor du så begynner å quizse folk og holde på sånn. Skal jeg begynne sånn hvis jeg er på? Og det er det samme som, jeg er jævlig musikkinteressert også. Jep. Og hvis jeg er på festivalen, jeg er på Stavernfestivalen eller et eller annet sånt med noen kompiser, jeg driver ikke mid-gig og spør bare sånn, kan du flere sanger, eller? Er det noen flere av de sangene du kan, eller? Kan du det? Ah, ok, jeg kan alle, kult.
Kult. Gratulerer. Ja, det var enda en ting jeg faktisk gir 100% faen i. Takk som spør. Faen altså, jeg blir så sånn, jeg bare at ikke folk kan være i trykk. Hadde du hatt en ordentlig sånn football soccer head der, som kunne sitte og da kan du dere faen meg runke av hverandres interesse. Ja, men det blir for mye for meg. Jeg synes heller det gøy å snakke om opplevelser som folk har hatt med fotball. Ja. Så jeg kan sitte og, Kasper for eksempel kan sitte og høre på han skravle i timer. Så har ikke jeg like mye å komme tilbake igjen. Men de som engasjert også, sånn Kjetil Rekdal da, møtte han en gang. Og da bare satt jeg og hørte på han. Og det gøy å snakke om interessen. Nei, og snakke om opplevelsen. Det helt enig. Og der er det spesielt de som har spillet fotball. De kan jo bare sitte og skravle, for de husker jo alt. Men da, altså, vi må jo, vi har vært innom full circle. Vi må ha full circle. Du hater gatekeeping av fotball. Hater gatekeeping av fotball. Nå skal jeg gatekeepe deg som faen. Ved hjelp av Oliver Bergseth. Ok. Ja, for han er spørsmål. Kan du nevne tre fotballspillere utenfor topp 6 laget? Ja. Tobias Børkei. Nei, topp 6 i PL. Åja, England, ja. Å faen, det blir mye vanskeligere. Orett. Kan du nevne tre fotballspillere som ikke spiller på topp 6 laget? Og det vil da si Arsenal, City, Liverpool, United, Tottenham, Chelsea. Ja. Nå skal jeg ikke gi den, tilfredsstillelse som Ole Bergstedt vil ha. Ja. For det han vil se nå, yes, er at jeg skal sitte og være sånn, å nei, ja, nå blir jeg tatt på sengen. Ja. Men, faen, men jeg har trua på deg. Nå skal jeg sitte og kvie meg. Sa fasiten her, ikke én. Seks er langt, altså, jeg kan ikke én. Jeg kan ikke én. Utenfor topp 6 laget? Sande Berge. Riktig, ja. Fortsett. Tenk nordmenn. Kanskje, jo, nordmenn. Eller, ja, for å bare kutte her nå, ja. Det blir 0-0. Det er jo, ja, det er et poeng, egentlig et stort resultat, ja. Men jeg var så giret på å se noen faktisk få. Men det ser jo lovende ut her da. Ser jo jævla lovende ut. Som en som har null innsikt, ja. Ser det lovende ut. City er bakerst, ja, men nå dropper jo Arsenal ned 2 poeng bak Liverpool. Nå er jo Liverpool virkelig i føresetet. Hvilke matcher er det som er igjen da? Arsenal har jo Tottenham igjen. Det er det. Og Liverpool og City har. De er ikke hverandre. Det er det. Nå er det liksom opp til de enkelte lagene på topp. Men, ja, men jeg, nå husker jeg ikke ordrett hva jeg sa til deg. Jeg sa jo hvis City vinner, så står det mellom City og Liverpool. Men nå som det er uavgjort, det er 64 poeng City, 65 poeng Arsenal, 67 Liverpool. Nå sliter jeg. Nå må jeg fortsette å ta stilling til det her. Jeg ville ha en konklusjon i dag på om man er bedre eller ikke. Nå er jeg like ubesluttsom som før vi begynte. Og nå må du finne en som er Arsenal-fan, som er enda mindre interessert enn meg, som må sitte der og holde deg i hånda på Tottenham-kampen. Hvem kan det bli? Men det er noe mye verre med det her, ja, som akkurat gikk opp for meg, ja. Hva da? Det ble rent laken. Det ble clean sheet begge veier. Ja, det ble jo det. Det er 0-0, ja. Og da må jeg ta straff. Oi, må du det? Helvete. Og det her er jeg ikke klar for i dag. Nei, hva faen er straffen din? Du kunne kommet deg lett unna det her. Nei, men, det, nei, men jeg må være ærlig. Ja, jeg, 100% de kommer og tar meg. Ja, men det er stort. Det er en shot av typen gammeldansk. Æsj. Det smaker så, og spesielt nå, jeg kjenner fortsatt at påska sitter i meg. Ja, flekken opp. Og så er det jævlig hyggelig hvis du tar i solidaritet. Ja. Jeg kjører best på 5 shots. Det er bra det. Ja. Å fy faen. Hvordan begynte det her? Var det et av premissene for en taken? At du skulle ta en shot med gammeldansk? Ja, det er liksom den der Prebz & Dennis YouTube-varianten. En liten challenge. Skal du drikke noe piss også, eller spise en chili? Nei, det er piss overlatt til Jonas. Jonas Lega. Men den tror jeg burde kanskje være ute nå. Har han koina piss som sin ting? Ja, ja. Men han har prøvd å legge det litt fra seg, ja. Men så var vi med på en prisuddeling der vi klarte å karre til oss en pris på en sånn gaming-utdeling. Ja, gratulerer. Takk, ja. Og det så ingen av oss komme. Han sier, jeg smaker på piss deres gutta hvis jeg vinner. Nei, det er avbildet. Vi satt her. Og jeg tror jeg bedre mest på det. Jeg satt med spybøtta sånn her mens jeg så på. Å fy Og jeg var på fylla dagen før. Jesus Christ. Og gjorde alt for at det pisset min skulle smake helt jævlig. Jeg drakk ikke én slurk med vann den dagen. Fy faen, brunt piss, vet du. Åh, den er så. Og jeg tror ikke den blir noe bedre å ligge åpen heller. Det her er bare andre shotte. Fordi hvem, når du har siste rent vaken? Det var med
Cato Zahl Pedersen. Oi. Men jeg hadde da ikke kjøpt inn det her, så dette er første live. Ok. Rent laken, shot. Magnus Midtbø var vitne til den. Ja, få det på. Jeg tror jeg bare forceren, jeg gidder ikke ta shot i glass engang. Nei, ta det, kast det ned. God påske, god rent laken. Det er søndag. Og i... Jeg så det på ekte ut som du skulle opp igjen. Det hadde du gjort også, om jeg ikke hadde chaser. Og hørte du kassa mi krakk, eller? Ja, jeg hørte at jeg prøvde å gå i sikkerhet i sammen. Jeg var redd for hvor dette skulle. Oh! Og det var mye verre sist. Jeg gråter. Tenk at tenk, nå er det søndag, nå skal jeg dra. Skal du sitte her alene og være ynkelig over egen? Nei, det ødela. Det er en godteribit til et eller annet sånt, for å skylde. fy faen. Ja, for det, du sa jo ja. Du så som at den skulle opp igjen. Ja. Jeg måtte jo holde den igjen her. Ja. Og da knakk jeg opp kassa. Ja. Så det var sånn. Å, satan. Men den var helt jævlig. Nei, det er ikke noe godt det der. Åf, sykt i helvete. Men en dag så kommer jeg til å spy av det greiene der. Mm. Det var veldig nærmere at det var i dag. Ja. Takk for meg. Takk for deg. Jeg vet at du skal fly av gårde. Ja. Siste, nå har jeg dratt ut kontakten under her. Ja. Har du en brandfakkel når det kommer til fotball? Fordi jeg hadde en dersom Arsenal hadde vunnet nå. Mm. Det er Arsenal vinner ligaen. Nå tør jeg faen ikke kassen ut. Nei, skal jeg gjøre det da? Arsenal vinner ligaen. Siden med kasse. Folkens, fra den fremste ekspert som har sittet i den sofaen her, jeg kaller det Arsenal vinner ligaen. Let's go, Gunners. Come on, you Gunners. Come on, you Gunners. En glede. Ta og sjekk ut Henrik på alt av sosiale medier. Sjekk meg ut. Kom på show. Kom på show. Heller det. Er det ikke der vi helst vil ha folket? Drit i. Legg bort telefonen. Slutt å scroll. Kom på show. Kos deg. Og hold lakene rent. Hold lakene rent. Adjø. Ha det godt.